navn er Carl Martin Oksnes, og jeg er avhengig av spill. Det begynte med det farlige stoffet STH, Sonic the Hedgehog i 1991. Og siden da så har jeg dessverre bare fortsatt på sterkere og sterkere stoffer. Nå er jeg helt oppe på PlayStation 4, Xbox One og det farlige, farlige dope PC. Og nå har jeg da switchet også over til en helt ny Nintendo drug. Så jeg vet ikke helt hvordan det skal gå med meg, altså. Jeg er jo virkelig ute på kjøret. Ja, altså, jeg hadde det så bra. Jeg var ikke nok, jeg var jo avhengig av heroin og sånne ting. Ja. Crack og så videre. Så gikk du over på spill, ja. Så gikk jeg over på spill, liksom. Jeg skulle aldri gjort det, altså. Skulle aldri gjort det, altså. The worst. Verste du kunne finne på. Hva med deg, Lars? Har du noe å dele til... Nei, det blir for tungt. Jeg orker ikke. Ja, det har vært så mye spill at du bare... Ja, bare nei. Velkommen til en ny episode av Level Backup. Med meg, Carl Martin Oksnes, med Rune Fjell Olsen og med Lars Håkon Stormbakken. Hello. Det er en liten referanse i det vi prater om. Vi sikter til en artikkel på NRK Trøndelag, som går sin seiersgang over det ganske landet om dagen. Ja. Med tittelen «Gaming er et større problem enn rus». Ja, en ikke provoserende titel i det hele tatt. Nei, det er da NAV i Trondheim. Det vil si det er Sverre Åsbakk, som er ungdomsveileder ved NAV Østbyen i Trondheim, som da er sitert på for eksempel. Enkelte kaller det elektronisk heroin, og de blir fryktelig avhengige av det. De trekker seg vekk fra familie og venner og sitter alene og spiller. De har heller ikke måltider sammen med andre, men ordner seg mat selv. Og så han beskriver da spilling som et større samfunnsproblem enn narkotika. Ja. Blant da særlig unge mennesker, vil jeg anta. Det er jo, vi har jo, det er masse av våre lyttere og seere som har sendt oss meldinger og lurer på hva vi mener om saken. Og det korte svaret på det er vel at dette her er jo fryktelig tendensiøst og unyansert journalistikk. Det er det. Jeg blir provosert. Ja, det er liksom... noe man skulle tro forsvant for ganske mange år siden. Mm. Det er lenge siden jeg har sett en artikkel som er så sånn, å nei, tenk på barna, ja. Spill er farlig. Mm. Det er liksom, jeg føler vi bevegde oss litt vekk fra det. Mm. Så jeg vet ikke hva det her er for noe. Nei, man skal ta spillavhengighet på alvor, føler jeg. Ja, altså, selv om det gjelder få mennesker. Det finnes jo folk som... blir fortapt i WoW, liksom. Mm. Og det er jo et problem for dem. Ja da. Men det at liksom spill i seg selv og MMO-er i seg selv er avhengighetsskapende på den måten, det tror jeg ikke noe på. Og et samfunnsproblem på den måten. Ja, det er jo det også, at han sier at narkotika er bedre. Ja, han sier egentlig. Ja, nesten. Det er jo nesten det han sier, liksom. Ja. Det er det jeg føler at den artikkelen på en måte bare, yes. Og det er jo, ja, han sier også da, før var vi mest bekymret for misbruk, men nå er vi mest bekymret for at de skal bli hektet på spill. Ja. Gaming er i omfang et større problem enn rus. Så det han snakker om er jo at det er mange flere som spiller dataspill enn rusmisbrukere. Ikke sant? Stort problem. Ja, og så, dette er jo... Jeg gjentar, det er greit å ta liksom spillavhengighet på alvor, og det forskes masse på det, og det er et alvorlig problem for noen veldig få mennesker, på samme måte som det er et alvorlig problem for noen veldig få mennesker at det er skizofrene eller hva som helst. Liksom. Altså, det finnes jo behandlingstilbud for alt mulig rart, og det er fint å hjelpe mennesker som sliter med ting. Men for 99% av alle som spiller, så er liksom... spill noe positivt, ikke sant? Også for en del ungdom som kanskje sliter med andre ting, mobbing, sosial mistilpassethet, masse sånne ting da. Kanskje litt misbruk i hjemme, vold, alkoholisme, sånne ting liksom. Mm. Så kan spill være en utrolig positiv drivkraft i livet deres. Et sted hvor man knytter vennskap og får et sosialt nettverk og på en måte en hverdag som er positiv da, i stedet for alt det negative rundt. Ja, det virker som den personen her ikke har fått med seg det sosiale i spill. Nei. At det går an å, på en måte, at det går an å ha ganske mange positive sosiale opplevelser i spill. Mm. Om det er i et MMO eller om det er i hva som helst. Ja. Så er det, sånn, det er en ting det er veldig lett å gjøre med venner. Å få nye venner via. Ja. Det er det.
Og jeg kjenner flere som beskriver ungdomstida som kjip. Det eneste lyspunktet var, var spillinga og alle de vennene man fikk over hele verden. Og, Men det er jo også, du sier at det er jo man kan se på litt andre ting som kanskje er kjipt i disse menneskenes liv. Ikke at bare spillingen gjør dem verre, men at det er en grunn til at de, på samme måte som andre, velger å gå til narkotika eller sånne ting, så er det jo en årsak. Så hvis de er virkelig spillavhengige, og det er et problem, så skal man selvfølgelig ta tak i det. Men da er det sånn, det er jo gjerne en andre grunner da, eller andre ting som ligger under da. Ja, passer de inn i sosiale miljøer, og så videre og så videre. Ja, altså det sier jo forskere på dette her selv. Jeg var på en konferanse som medietilsynet hadde, hvor det var da verdens fremste forsker på spillavhengighet var og holdt et innlegg. Og han snakket også om det, at ok, så og så mange mennesker er spillavhengige. Det kan defineres som spillavhengige. Men hvis man ser på den gruppa da, så vil veldig mange av de menneskene som defineres som spillavhengige ha andre problemer som på en måte bare forsterker spillavhengigheten, eller som har ført til at de flykter inn i det da. Så ja, det her blir jo en virkelighetsflukt for dem da. Ja, ikke sant? Og det her minner meg om den A-magasinet til Aftenposten hadde en sånn forferdelig mange, mange siders artikkel for en del år siden, hvor de hadde et par cases, og en av dem var da en person som hadde søkt hjelp for spillavhengighet og ble behandlet. Og du måtte komme ganske langt ut i den artikkelen før det ble nevnt, da, nesten i sånn en bisetning, at den personen her ble banket opp, mobba, folk drev og slo han med sekker full av steiner på skolen og sånt. Langt ut i den artikkelen, ikke sant? Sanne ting opprører meg også. Ja, det er så tydelig hvordan det er vinklet. Ja, ikke sant? Ja, nei, det er provoserende, og det er jo åpenbart folk som ikke har noe som helst personlig forhold til spill, som kanskje aldri har vært borte i spill en gang, men som likevel har den der, å nei, det er et nytt kulturmedium, det er skummelt, det er hoftene til Elvis, liksom. Ja, du nevnte jo tidligere liksom, at det er en sånn throwback til gamle dager, og det var jo litt sånn før, sånn på 90-tallet og tidlig 2000-tallet, at veldig mange hadde jo null forhold til hva spill var. Det eneste forholdet de hadde til spill var det bildet de hadde i hodet av noen som satt liksom og nistirret på en skjerm, begravd de veldig skumle verdener som kanskje formet de og som kanskje påvirket de i negativ retning da. Så det er en sånn der, et mentalt bilde av gamer som en gamer som person. Ja. Og gaming som hobby da. Er det jo litt av liksom det PR-maskineriet til gaming som har litt av skylda for det kanskje? Fordi hvordan spill blir markedsført er ofte veldig sånn der bro-markedsføring av veldig mange populære spill. Ja da. Så det har jo vært med på formene det også, sikkert. Men de fordommene er jo i noen tilfeller helt drøye. Ja, så blir jeg litt oppgitt også, fordi det har føltes som om dette er liksom litt tilbakelagt, altså de holdningene rundt spill. For meg så har det føltes som om det er, sånn er det ikke lenger. Folk tenker ikke sånn om spill i så stor grad da. Nei, jeg har jo nesten bare venner som gamer som har et eller annet forhold til spill. Så min liksom virkelighet er jo sånn at folk jeg kjenner, folk jeg prater med, de vet hva spill er. Og de, uavhengig av hvor mye de spiller selv, så vet de liksom at det er noe der da som er verdt å prate om og holde på med. Ja, for å gå litt videre da, så kan jeg også nevne at vi har jo alle den type saker som dette her har vi hele tiden, og jeg har også før level-up-tida fått spørsmål om hva synes jeg om spillavhengighet, hva synes jeg om spillvold, sånne ting. Og vi har jo et ganske sånn bevisst forhold på å ikke bruke så mye energi på det, og heller bare fokusere på spill for det vi mener det er, et kulturuttrykk, et viktig kulturuttrykk, og en meningsfylt ting å gjøre. Men vi ville starte denne gangen med dette, fordi det var liksom i bildet. Ja, og det er flere som har bedt oss om å kommentere det også. Ja, så vi ble litt opprørt. Men vi kan jo fortsette da, resten av podcasten, med å bare snakke om spill på en måte som vi synes er koselig å snakke om. Det høres ut som en bra deal. Ikke sant? Vi kan jo begynne med hva vi har spilt i det siste. Ja, vi kom jo rett fra et pressevent på House of Nerds, Bandai Namco. Og det er ikke, før i tiden så var det jo massevis av pressevents i Norge, ofte så fløy de jo inn utviklere og sånne ting.
Men som regel så var det jo mye community manager og PR-folk og folk fra publisheren da, som ble med på lasset. Men nå hadde da de flyttet inn en senior narrative designer på Little Nightmares. Det er et svensk selskap, så han bor sikkert i Sverige, kanskje litt lettere å få han hit. Men vi fikk teste Little Nightmares og Project Cars 2. Det var litt morsomt at det Project Cars 2-rommet var helt tomt, i hvert fall da jeg fikk inn. Det var det. Mens alle satt og spilte Little Nightmares. Ja. Ja, du fikk intervjuet han. Ja da, og spilt spillet. Det er så meg altså det spillet. Jeg hadde det jo på min ganske høyt oppe på lista over de spillene jeg gleder meg mest til i 2017. Stemmer. Det er jo et det er ikke 2D. Du kan bevege deg inn og ut i disse verdenene. Men han beskrev det som et dokkehus, hvor du har liksom et begrenset område. Men innenfor det området så er det tredimensionalt da. Du kan bevege deg frem og tilbake, men du kan ikke styre kamera rundt Six, som er hovedpersonen. Og det er da en liten jente som er fanget i en mareritt verden. Veldig sånn Coraline-stil. Ja, veldig Coraline. Det er det også. Og jeg synes det er funny, fordi dette er folk som har jobbet med Little Big Planet. De hadde en ansvar for Little Big Planet 3. Det var det de som lagde. Ja. Og før det så lagde de DLC til Little Big Planet. Og de har også lagd Tearaway Unfolded. Og dette er jo på en måte også visuelt i gate da, med de spillene. Men mørkt, skummelt, farlig. Ja, jeg synes det er kult. Ja, jeg likte stemningen i spillet veldig godt. Og jeg ble mer betatt av det. Jeg hadde ikke sett på det så mye og gledet meg så mye som du har. Men når jeg ble sittende her nå, så ble jeg veldig fanget i det. Det blir selvfølgelig litt spesielt å sitte der i et rom med mange andre. Det er lyst og litt sånn, man snakker og man får ikke den immersion man trenger da. Det var en veldig kul stemning og veldig annerledes. Jeg likte det her, den grafikkstilen de har valgt. Ja, den er helt utrolig lekker. Ja, veldig kul. Så ja. Og det med at hun følte så liten opp i den verden her, hvor alt er liksom dritsvært, det synes jeg også var veldig kult. Hun er veldig ikonisk med den gule regnejakka si, og det er sånn cosplay-materiale deluxe. Ja. Blir det nok noen Six-cosplayere på DSU-Con og så videre? Ja, det tror jeg. Sånn innholdsmessig så hadde det også en del til felles med Inside og Limbo. Det er livsfarlig. Og hvis du gjør noe feil, så dør hun liksom. Og du må starte på nytt. Det er de monstrene, eller hva man skal kalle det. Det er ekle, altså. Groteske ting som skjer da, altså. Når jeg innså liksom hva som, på den ene greia hvor, jeg vet ikke om det blir spoiler å si det, men det, altså, hvor du står og pakker barn inn i sånne, i papir, som om det skal liksom, som om det skal selges som kjøtt. Altså det var bare sånn her, jeg vet ikke hvor de får dette greiene her fra, men det var helt drøyt. Når du står og tenker på hva som egentlig skjer med han, det monster du skal snike deg forbi. Ja, det var ekkelt, ass. Det var sykt stemningsfullt. Og det lydbildet også var ganske intenst. Fantastisk. Ja. Jeg fikk nesten lyst til å ta meg headsetet, for det var litt for ekkelt. Men, sånn har du noen ganger med Bloodborne. Ja, den ser jeg. Ja. Jeg er kanskje litt mer lunken enn dere. Jeg synes det var veldig bra. Og det er alt for tidlig å si, selvfølgelig, siden spillet er jo hverken ferdig eller har spilt spesielt mye av det. Men jeg synes starten var litt sånn lite intuitiv, kanskje. Jeg sleit litt med controls, finne ut hva jeg kunne gjøre og ikke kunne gjøre. Ja. Jeg brukte litt for lang tid på å bare loke rundt og bare, åja, her kommer jeg ikke inn. Nei. Og så kikket jeg rundt, og jeg skulle ikke dit, og skulle ikke dit, og sånn, åja, etter sånn 20 minutter så var det, her kan jeg liksom komme meg videre. Så, jeg vet ikke, altså det var litt sånn seig start. Jeg synes det var litt rart også, fordi veldig mange av de tingene i starten, så må du bare finne ut av grunnleggende mekanikker selv. Men så plutselig så kom jeg til en sekvens hvor jeg hang fra noe i taket. Og da kom det instruksjoner om at jeg kunne svinge til frem og tilbake. Ja, sant. men fytter du med en gang? For jeg feilet et par ganger før det kom. Ja, det kom ganske med en gang. Jeg hadde hengt deg stille litt først.
Ja, for jeg tror det er litt sånn at de gir deg ikke hintet med en gang, men når okay. du liksom innser at du på en måte har prøvd eller feilet litt, og så kom det. Det var derfor, det trodde jeg da, for når jeg fikk hintet så hadde jeg prøvd litt liksom. Okay. Mm. Men også det at du skulle opp et vindu. Ja, det var ganske tidlig da. Ja, helt i starten, hvor du skal hoppe inn et vindu. Og jeg bare hoppet, kom ikke opp. Og jeg skjønte ikke at, åja, du må trykke inn R2 når du er på toppen av hoppet for å grabbe toppen. Sånn er det jo ikke i de fleste spill. Nei, men når du har lært deg det, så skjønner du jo det. Ja, men du, jeg hadde ikke lært det. Ja, nei, men, ikke det. Jeg trodde ikke jeg skulle dit, så jeg gikk tilbake, ikke sant? Og prøvde å finne et annet sted. Åh, jeg liker det at du må finne ut av de tingene. Og når du har lært det, så har du lært det. Ja, altså den der learning by doing-greia er veldig bra. Ja. Men jeg synes ikke de gjorde det så bra her. Jeg synes det er mange andre spill som gjør det bedre. Mm. Jeg kommer jo rett fra Zelda da, så det er noe. Ja, altså det var den første knappen jeg prøvde, var å trykke R2. Jeg vet ikke om det er fra Little Big Planet, om du gjør det samme der, for du kan jo grabbe det, men du bruker samme knapp. Det kan for meg så var det veldig, det var den første knappen jeg valgte å prøve. Liksom, det var action-knappen for meg i det spillet. Det føltes veldig sånn, hva kaller man det? Organisk? Eller at man, det blir liksom, jeg grabber med trigger-knappen, så det blir veldig sånn, ja. Ja, det er derfor jeg ble forvirret. For jeg tenkte at grab var den, for det så ut som du grabba med den, og så gjorde du det. Så, ja. Sånn var det jo i Shadow of the Colossus også, hvor du bruker, det er vel R1, for å holde deg fast i, du må holde inn i den, når du er klatret på disse kolossene. Ja. Som også er en sånn, det ble jo beskrevet som et veldig sånn bevisst designvalg, at du skulle føle som at du faktisk holdt i noe. Ikke sant? Ja. Så, nei, jeg er veldig nysgjerrig. Det kommer jo slutten av april på PC, Xbox One og PS4. Jeg gleder meg. Det her er et spill jeg virkelig, virkelig er hypet på nå, altså. Det jeg er mest spent på er om du klarer å bevare spenningen. Fordi at det her er det du får liksom på en måte se disse her ekle figurene ganske tidlig. Så det går ikke lang tid før han på en måte ikke blir skummel lenger. Jeg skjønner det. Men ja, så det er jeg spennende på om vi klarer å introdusere nye ting som gjør det mer creepy. Eller altså at du beholder den stemningen hele veien da. Det var en helt nydelig sekvens helt i starten hvor... hvor hun går saktere og saktere og begynner å holde seg for magen og ja, øye seg og det ja, det var faktisk men da skjønte jeg ganske fort. Skal vi si hva som skjedde der når den sekvensen er over? Det er litt spoiler. Men hun var sulten. Ja. Ikke sant? Og det påvirket hvordan hun oppførte seg i og jeg verden. Fikk så vondt av henne. Herregud altså. Det var bare sånn at jeg bare satt og nei. Det var liksom ja, det var greit. Men det kommer snart. Jeg gleder meg. Jeg var jo også en tur innom Project Cars 2-rommet. Ja, alene. Jeg satt der alene og spilte. Det er jo... Project Cars kom på et tidspunkt hvor jeg var litt mett av bilspill. Så jeg brukte ikke noe særlig tid på det. Jeg kjøpte det, installerte det, spilte det litt. Orket ikke å dedikere så masse tid til det. Det er jo et simulasjonsspill. Og jeg så at dette her er kjempebra, men personlig så var jeg ikke så veldig engasjert på det. Og sånn er det litt fortsatt. Det ser kjempebra ut. Og jeg spilte to baner. En var komplett umulig. Det var ice racing. Og da ikke bare racing på snø, men det var blå is liksom, blank is. Hvor bilen ikke hadde noe feste omtrent i det hele tatt. Så jeg bare vinglet frem og tilbake og fikk ikke det til i det hele tatt. Men så kjørte jeg en runde på Fuji Speedway, som jeg kjenner godt fra veldig mange andre spill. Det var gøy. Er det spillet PlayStation ga bort? Project Cars? Jeg lurer på om de ga det bort, ja. For det var et sånt bilspill som tok veldig lang tid før det kom. Nei. Som de endte opp med... Nei, du tenker på Drive Club, du. Ja, selvfølgelig. Det er det, ja. Ja, never mind. Jeg er ikke så inn i bilspillet at jeg måtte liksom... Ja. Nei, men det virker veldig bra. Jeg tror hvis man er opptatt av og glad i simulasjonsbilspill, så er det verdt å se frem til dette her også. Så ja, noe mer enn det, kanskje ikke noe. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke så mye tilføye. Nei. Ja. Men vi hadde jo en stream i går. Ja. Hvor vi spilte det var tre forskjellige Switch launch-spill. Begynte med Shovel Knight Spectre of Torment. Som, jeg synes jo Shovel Knight var et av de beste spillene i 2014, da det kom. Jeg tror det var 2014. Og Spectre of Torment har jeg fortsatt bare spilt det vi spilte på stream.
Men jeg synes det, jeg fikk et veldig godt inntrykk av det. Veldig annet gameplay med han der, ikke Plague Knight, men Spectre Knight, eller noe sånt. Ikke spør meg, jeg bare så jeg så bare den figuren, og jeg tenkte bare, dette her er liksom ikke det jeg husker Shovel Knight på en måte. Nei. Så jeg kjente ikke den karakteren. Han har ikke en spade. Nei. Nei, nei, men han er veldig kul å spille som. Han har helt annet moveset enn det Shovel Knight her. Og jeg synes de er utrolig gode på å ta den litt sånn gammeldags oppskriften og modernisere det på sånne litt sånn subtile måter, som får det til å føles litt sånn fresht allikevel da. Og de bruker tilnærmet 8-bit pixel art, men de gjør det veldig detaljert, veldig, veldig bra level design, og gøy å spille da. Mm. Så det føles som et bra Mega Man-spill, på en måte, med forskjellige figurer da. Så jeg skal fortsette på det. Kult. Og så spilte vi Snipperclips. Ja. Vi var ganske gode i Snipperclips. Ja, dere fikk skikkelig teke på det etter hvert. Ja. Det var gøy å se på dere. Den, sånne ting som går litt liksom sånn former og logikk og litt sånne ting, det er spill jeg digger. Ja. Det er sånne ting jeg tar... Jeg merker at du ble veldig fort veldig god. Ja, jeg tar sånne ting ganske lett. Ja. Ikke for å være liksom... Ja, det er tegn på høy IQ, da. Det er sånne ting man tester IQ-tester, vet du? Ja, ja, kanskje. Vi skal ikke begynne å snakke om hvor mye IQ jeg har, men... Det er skikkelig mye, for å si det sant. Skikkelig mye. Det er mye. Og det er nesten like viktig som gamerscoren din på Xbox. Ja, det er min metakritikk. Nei, men det var kult. Jeg bare tenker at... Gjenspillbarhetsverdien, eller hva heter det? Ja, å spille det igjen er på en måte ikke så veldig høy da. For når du har spilt det en gang og lært det, så er det liksom, det er greit. Jeg tenker for barn så kan det være veldig kult, fordi kanskje ikke er like intuitive på ting og kan lære mye av det. Og ikke minst det her samarbeidselementene der er jo veldig, veldig kule da. Så det likte jeg. Det er litt sånn feel good, fordi du løser noe sammen og, ja. Det er litt koselig. Jeg kan tenke på å spille det med datteren min. Ja, det, ja, tror, det jeg tror jeg kan være kjempegøy. Det har vi sikkert digget. Og jeg, for barn så kan jeg se at det er en bra ting. For det er både samarbeid og logikk. Du må tenke sammen, så sånn sett så det skaper jo noe spesielt. Ikke sant? Og så tror jeg det er et bedre partyspill enn One to Switch, egentlig. Jeg tror det er morsommere å spille over lengre tid enn One to Switch her. Tror du det? Hvis du er flere enn to, så tror jeg kanskje One to Switch. Ja, hvis du har flere enn fire, ja. For du kan være fire i Snipperclips. Du kan det? Ja. Ok. Men ja, det kommer litt an på hva slags type party det er, for så vidt. Men ja. Som co-op-spill og som multiplayer-spill, så synes jeg det er bedre. Hvis det er en swingers party liksom. Ja, det er One to Switch. Hvilken er best av One to Switch? Det er One to Switch bedre. Ja, for det kan du gjøre naken og... Ja, altså det var ganske mye innuendo. Men jeg føler at man legger vel litt innuendo i det fordi man er voksen. Ja da. Altså fordi ansiktsuttrykk og sånne ting, det er litt mer sånn her, ikke klipp meg, det behøver jo ikke bety liksom. Nei. Selv om noen av de uttrykkene, ja, altså når de fikk det der nøkkelen inn i det hølet og sånn, bare det der uttrykket på den der figuren var jo bare wow. Ja, hvis det er noen som hører på noe som ikke aner hva Snipperclips går ut på, så er det da to figurer som er formet som en sånn kule. Sånn, de er buet på toppen og så rett der bak, ja. Så har de øynene og armer og ben. I hvert fall ben. Ja, de har vel ikke armer, nei, tror jeg. Det er bare bein. Ja. Og så skal man få instruksjoner om hva man skal gjøre. Og i mange av tilfellene så må man da klippe hverandre, ja. Ved å stå over den andre figuren, sånn at du står over klipper det bort for å lage liksom nye figurer da. Ja. Så vi lagde for eksempel en sånn plussform. Ja, det skulle jeg si. Det var kanskje det kuleste vi lagde. Ja. Altså det når du, fordi du fortalte meg ikke hva du skulle, og så begynner du å gjøre det, så kan du lage meg til pluss? Jeg bare, ja, det kan vi få til. Og så plutselig bare, aha, når jeg catchet hva du skulle gjøre, så bare, det er jo dødsgenialt. Du lagde basically et tannhjul, ja. For å kunne snurre rundt sånn at den ringer. Vi skulle rotere et hjul. Ja, og det var... Med en firkant, ikke sant? Så vi lagde en pluss, sånn at vi kunne liksom rotere. Så ja, sånn synes jeg er kjempegøy. Jeg synes det er dritgøy. Ja, det er bare at nå har vi gjort det en gang, så det blir liksom... For meg så har det ingen verdi å skulle spille det igjen. Det blir ikke den samme opplevelsen i hvert fall. Nei, det er helt sant.
Hvis jeg hadde spilt det med et barn eller med noen som på en måte så absolutt. Men jeg tror det har begrenset hvor lenge jeg synes det kan være kjempegøy. Ja, da, jeg er der, jeg også. Ja. Det er ikke sånne spill jeg setter meg ned for å bare kose meg. Nei. Ja, men det, er, men det gir meg mye glede. Det der hadde vært dødskult å sette liksom kids spille og snakke med dem om det og se hvordan de samarbeider og sånne ting. Det må være konge. Har du spalt noe igjen, Lars? Ja. Ja, vi må lage den. Jeg synes det hadde vært kult, altså. Yep. Indeed. Men ja, det siste spillet var jo da One to Switch, som vi prøvde å spille på stream. Det var kjempegøy å se på. Kjempegøy å se på. Vi spilte jo så mye rart. Ja. Det var melke ku. Ja, som kanskje var det dummeste. Altså, det var bare sånn her... Altså, man kunne liksom... Ja, fordi det irriterte meg at det er sånn her... Det var ikke noe føling på det. Du måtte ikke liksom... Skvise mest mulig melk ut av liksom en klem. Det var liksom omgjør og bare du gjorde det kjempefort og hadde liksom masse flere kopper enn meg. Og det var eneste som var sånn her. Da ble jeg litt sånn, ok, dette er teit. Men det er greit. Vi spilte jo samurai. Ja, det gjorde vi. Boxing spilte vi. Det var ikke like bra alle sammen. Nei, det er jo, altså jeg tenker som en sånn duellspill. Eller å spille i konkurranse med folk forspill. Det kan være ganske, ganske bra. Det føles som det er bygd for det egentlig. Som et sånt her partyspill du kan spille en gang. Ja, vi kunne jo lage den sånn one-off-duellen neste gang vi har samlet alle sammen. Bare ha bare one-two-switch. Det var gøy. Det var kjempegøy. Det kan vi jo gjøre unna på et par timer. Og så har vi en serie, kanskje. Men det var også noen veldig rare der, altså. Det her er baby-greiene. Hvor du da skal feste, hvor du skal holde switchen som en baby i armen og sikkert bygge Joy-Con skal holde, ikke switchen. Jeg bare, nei, det skal ikke jeg spille. Du skal holde hele switchen? Hele switchen? Ja, det var det jeg viste. Seriøst? Den der, var det viste den filmen, wow. Så jeg bare... Men da, når du skal ha den i armen på den måten også, så vil du jo, da behandler du den som en baby, for hvis du mister den switchen, ja, da sier du seg selv at det blir dyrt. Ja, nei. Det var spesielt, men det var gøy. Jeg likte det der hvor du skulle løpe og sånn, ja. Jeg synes de live-action-videoklippene, det var høydepunktet for meg. Fordi jeg har aldri sett så kunstig glade mennesker. Det var utrolig, jeg elsker jo sånt. Ja, det er kleine promo-mennesker. Det er veldig kult, faktisk. Så de var jo så glade. Spesielt han der i Wizarden, han så ut som han fikk orgasme mens han kjørte, mens han drev og roterte den staven. Nei, det var nydelig faktisk. Det gjorde mye av det spillet. Jeg lurer på om de har gjort det litt ironisk. Eller om det bare er sånn liksom, at de har tenkt at dette er kult. Jeg aner ikke, men det kan være ironisk noe av det. Jeg vet ikke. Når de er ikke. Så jeg, glad jeg tenker at sånn kultur i Japan og sånn, så er det kanskje naturlig. Her var det jo mange mennesker som ikke var japanere også. Det var jo det føltes liksom flere typer mennesker. Så det var jo kanskje litt mer amerikansk. Ja, men de er kunstig glade. Og det er litt rart, men det er gøy. Ja, det er litt sånn postkort mennesker høye på kaffe på en måte. Helt der oppe. Så det er gøy. Vet ikke om de har tenkt på det. Nei. I don't know. Ellers så har det bare gått i veldig mye Zelda for meg. Jeg er nå oppe i 99 shrines av, jeg tror, 120. Ok. Så når jeg har tatt alle shrinesa, da kan jeg liksom legge det fra meg litt. Nettopp. Da føler jeg at jeg har completet det viktigste i det spillet. Ja. Så ja, det var en... Det er den eneste tieren jeg har gitt, men også den sikreste tieren jeg har gitt. Ja. Jeg er så... For min del da, så er det ikke noe tvil om at det spillet er en tier. Vi kommer litt tilbake til akkurat karakterer og Zelda. Jeg ser det har kommet en del spørsmål om det. Men det kan vi kanskje ta etterpå. Det kan vi ta etterpå. Ja. Du er fornøyd? Jeg er fornøyd. Ja. Jeg elsker det spillet. Mm. Det er sannsynligvis, og det sier jeg liksom etter å ha spilt Nio og diverse bra allerede i år, så er det nok at det er mitt Game of the Year. Det skal mye til å toppe det. Ja. Det en ting som er litt interessant, det er at jeg har jo gledet meg til å spille Zelda lenge. Og jeg har liksom begynt på det. Jeg har switchen hjemme og jeg har begynt på det. Men jeg har faktisk, den terskelen for å starte skikkelig opp med det har blitt høyere for meg. Etter å ha sett anmeldelsen din, etter å ha sett stream, etter å ha sett hva som er mulig å gjøre det spillet. For det blir litt overveldende for meg, rett og slett. Ja, men det er i så fall litt sånn mot sin hensikt, tror jeg. Fordi
det er jo et spill hvor du ikke trenger å gjøre så mange av de tingene. Du kan bare gå ut og bare gjøre det du vil. Men jeg fikk jo sånne øyeblikk gjennom hele spillet, sånn flere titals timer ute i det, hvor jeg finner ut at å, jeg kan bruke den til å gjøre sånn. Og jeg har aldri måttet gjøre det, men jeg bare, ok, nå kan jeg gjøre det, kult. Så begynner jeg kanskje å bruke det. Ja. Men det er et sånt spill hvor du bare hopper ut i det, og så eksperimenterer du, og så bare skjer det ting. Så ja, skjønner du ting etter hvert da. Det er litt det jeg har skjønt. Jeg tror at når jeg skal starte Zelda for alvor nå, så må jeg ha ganske mye tid, og liksom bare få anledning til å synke inn i det i mitt eget tempo, egentlig. Så nå ser jeg liksom etter en dag hvor jeg kan bare, ok, i dag er Zelda-dagen. Ja. For jeg tror, ja, jeg tror riktig... at når jeg først kommer inn i det, så vil det bli samme greie for meg. Så, mulig. Du begynte jo så vidt på det i går. Du spilte ikke så lenge, Lars. Nei, hvor langt var det jeg kom da? Jeg, Det var veldig kort. Jeg brukte vel en halvtime eller noe. Det var litt utforsking og tjohei. Og jeg kjente at liksom, jeg vet jo at jeg ikke kan fortsette så mye, fordi jeg spilte det hos Carl, og jeg har ikke noe switch selv. Så jeg la det fra meg, fordi jeg kjente at man blir jo hekta, ikke sant, veldig fort. Jeg likte veldig godt følelsen og combat-system og sånn. Så, og jeg så klare likheter til Horizon. Så det er litt morsomt, noen som har tatt coverbildene til Horizon, Zelda og Wildlands, og så kombinert de. Og det er bare, det er den samme åsen. Det samme fjellet. Ja, det var kult det bildet. Ja, det var morsomt. Ja, fordi det er noen likhetstrekk i liksom story-elementer og sånne ting også, som var litt påfallende. Så det var litt spesielt. Jeg tror mye av det er litt sånn typisk open world-sjangeren, at du blir sånn kastet ut i noe, og så på den måten der da. Veldig sånn spillet bare starter. Ja. Veldig ulikt andre Zelda-spill da, bortsett fra kanskje det første. Ja. Det er bare å putte deg i Hyrule. Men de andre har jo som regel sånne lange åpningssekvenser med du skal gjøre sånn og sånn før du kan utforske verden. Jeg synes jo det er litt interessant, første design-prototypen på Breath of the Wild. Ja, det var det første Zelda. Det første Zelda. Med litt sånn Minecraft-mechanics. Jep. Det var kult å se den dokumentarserien. Jeg har ikke fått sett den enda. Men... Nei, den var kul da. Den er jo veldig, veldig Nintendo-produsert, åpenbart. Ja. Men jeg synes den var kul. Ja. Mye spennende info. Ja. Apropos Wildlands, det har jeg jo spilt. Ja, ja. Det kommer nok ikke noen anmeldelse av det. Litt også fordi vi har kommet litt trengt i gang, og det blir dyrt og ja. I det hele tatt, vi hadde en diskusjon på det siste gang. Men vi skal prøve å få redigert noen episoder eller av det vi har spilt inn, jeg og Nick og et par andre. Det blir litt variert hvem som er med. Men det kartet er svært. Det er sånn 5 ganger størrelsen av GTA-mapper eller et eller annet sånt. Og det er helt hysterisk digert. Det var veldig merkelig måte å si det på. Men spillet er, det er ikke dødsbra. Det er veldig kult å spille sammen. Jeg personlig har fått mer glede ut av å spille alene, fordi da får du med deg 3 AI som du kan styre og kontrollere helt. Da kan jeg gå helt fram i eget tempo, snike, angripe, rekognisere og sånne ting da. Og det synes jeg var en veldig kul ting. Når vi har spilt sammen, så er det litt sånn her, jeg gønner på liksom. Bare... Nå fikk jeg et bilde i hodet av at ok, her er dere 4 stykker på team. Ja. Og så er alle som bare halser etter Nick og prøver å komme fram før han har drept alle. Ja. Nei, det er faktisk ikke sånn det er. Det er mer noen andre som er litt sånn som ikke tar det seriøst i det hele tatt, som er på en måte den Leroy Jenkins. Men nå ser jeg for meg litt sånn som da vi spilte Assassin's Creed Unity, hvor du og jeg liksom prøvde å legge en plan. Jeg spiller jo det som en stealth-spill. Bare, ok, det her fyr der, Lars, hvis du bare sniker oss bort, og mens jeg sa det, så har du allerede løpt bort og begynt å slå. Liksom. Og har lørt av 2 andre vakter. Men det er litt sånn. Men det er veldig mye å gjøre. Veldig mye, og det blir repetitivt. Så det er definitivt ting du gjør om igjen og om igjen og om igjen.
ting du samler. Du må avhøre folk og hente informasjon ut her og der for å finne ut hvor ting er på kartet. Og det blir jo en sånn rush mot å få flere skill point, øke karakteren i nivå, skaffe seg bedre våpen. Det er liksom bare det det går på. Storyen har jeg ingen peiling på. Du skal ta liksom en main boss, og så skal du ta mange små bosser før det. Og alt er sånn der narkotika, drug, kartell greie ting som bare som virker så generisk og focus test the game. Ja. Det, nei, jeg fatter ingen interesse for det. Nei. Men men det, hvis man gidder å ta det litt sånn som de kara gjorde det på E3, så kan man ha det litt gøy med det. Ja. Så ja, hvis vi gjør det litt ironisk, ja, eller litt på gøy, i stedet, ja, for å gjøre det for å selge spillet. Ja. Ja. Vi har ikke klart å få til det da, for det blir, man har en idé om hvordan man kan gjøre det, men det er, blir veldig vanskelig. Det er, men det er veldig morsomt spill å spille sammen med folk. Og du kan ikke bare rushe inn og ta heller, fordi du blir ekstremt fort sett og drept av disse folka du angriper. Så man må være litt smart når man skal spille. Så ja, jeg vet ikke, det er ikke så veldig mye mer å si om det, annet enn at det er gøy å spille med venner. Og så får man bare prøve å legge lista deretter. Ja, selv. Ja. Det var egentlig en fin anmeldelse. Ja. 7 av 10. Ja, det er maks det jeg ville gitt det faktisk. Altså 6'er eller 7'er. Ja. Men det er, som med veldig mange andre spill, så er det gøy å spille sånne ting sammen. Ikke sant? Fordi det blir en helt annen opplevelse. Da kan du ha det gøy selv med det mest dårligste spillet. Kanskje en fordel at det er dårlig, for da blir det enda morsommere. Så, ja. Ja, men det er noe med det, at dårlige spill er veldig morsomme å spille i godt selskap. Ja. True. Jeg hadde jo dritgøy da Bjørn og jeg spilte Sonic 06, for eksempel. Ja. Og bare reagerte på alle de bugsa som kom absolutt hele tiden. Bjørn gikk jo fra vettet, liksom. Der han stoppa i toppen av en sånn loop, og sto opp ned, ja, og sånne ting. Det var dritgøy. Kult. Ja. Så jeg kommer litt an på hvordan dårlig spillet er, men hvis det er buggy, så er det ganske gøy å spille med venner. Ja, helt klart. Selv er jeg da ekstremt dypt inne i Bloodborne fortsatt. Ja, jeg synes det er så kult at du har blitt så hektet på Bloodborne. Det er, jeg merker at det også er ganske smittende, at jeg liker det så godt. Det er flere venner av meg som sier at de har begynt på Bloodborne nå, eller vil begynne på Bloodborne, eller skal begynne på Bloodborne. Og det er, jeg nevnte vel det på streamen, tror jeg, eller om det var i dag, episoden som kommer neste uke, det husker jeg ikke helt når jeg sa det. Men jeg har aldri vært sånn evangeliserende overfor Destiny. Jeg har aldri prøvd å pushe Destiny på folk, selv om jeg har vært supergira på det selv. Så jeg har aldri sånn at jeg prøvd å få folk til å begynne å spille det. Men Bloodborne har blitt litt sånn da. For jeg unner folk så veldig den opplevelsen som jeg har hatt nå. Og jeg skjønner greia. Hvorfor du har vært så veldig på meg for å spille det spillet siden jeg kom ut, Carl. Så utrolig givende altså. Veldig givende. Ja. Nei, det begynte jo, det har blitt en der rar sånn, hva heter det, chain reaction, som begynte med Svensen, da vi ansatte Svensen, basert på en Dark Souls 2, nei, Dark Souls 1 anmeldelse. Ja. Så smittet han meg, og så smittet vi deg med Bloodborne. Og så er nå Rune på, ja. Frida har begynt. Og Nick er vel også en del inne i Souls nå? Ja, absolutt. Jeg vet ikke hvor han var i hele en rekke, om han føyer seg en rekke på, ja, egenhånd, eller på grunn av noen her, men det er ikke mange spill alle level up spiller. Nei. Det er ikke det. Nei, men dette her er jo da et av de første. Ja. Men det er jo et av tidenes beste spill. Jeg mener det. Ja. At det er definitivt topp 5. Ja. Det er helt fantastisk. Nå nærmer jeg meg slutten av liksom main storyen. Ja. Så litt sånn, jeg er litt lett over det også. For det er, det er ganske tungt å gå gjennom det. Det fyller hodet, og det er mye. Nå har jeg da veldig mange netter på rad lagt meg rett etter at jeg har spilt Bloodborne. Og da er det liksom hele det der lydbildet fra den verden man er i, alle de der opplevelser, og så
høy puls fra bosskamper og sånne ting. Jeg tar det med meg inn på soverommet, ikke sant? Ja. Det er greit å ha en times tid til å senke skuldrene litt. Ja, jeg har ikke rukket det da. Nei. Så jeg går liksom rett fra hjernen til senga. Uff da. Og gjerne, men det er gjerne så sent at jeg bare slokner. Så det er ikke sånn stort problem, men... Glem meg til å høre hvordan du er etter slutten. Så ikke si noe mer om det, men bare... Ja, om du... Ja. Men jeg blir så glad når folk sier til oss, for det har vært en del folk som har sagt det til oss i det siste, at vi har fått dem engasjert i Bloodborne, og at de også digger det da. Ja. Jeg blir så glad for å høre det. Samme her. Fordi det er litt det jeg håpet å få til med den filmetul-spalten. At folk skulle ta en titt på spill som de kanskje har misset. Ja. Og forhåpentligvis da finne noe de blir glad i da. Og for min del så kan jeg gjerne smitte hele Norge, hvis vi kan det. Ja. Inkludert han er duden i Trondheim. Ja, han av Trondheim. Ja. Spill Bloodborne. Yes. Rigg lista høyt for deg da. Ja, jeg har så dårlig sett det litt på neste spill. Ja, to spill som du bare har elsket. Og så det er jo spennende å se hva du skal introdusere for. Nei, jeg vet ikke hva du kan si. Jeg vet ikke helt det heller. Men, er du ikke glad for at når du har spilt for dette her, og du sier at du skal være glad for at det er over, og så ikke bare kan du kjøre New Game Plus, det er en DLC også. Ja, DLC-en skal du spille som en del av pakka. Som er dritbra, ja. Liksom. Så den blir en del av den serien her nå også. Vi går rett over på Old Hunters. Og så tipper jeg da at jeg kommer til å begynne på Souls-serien ganske snart. Du har jo 4 spill bare der. Pluss DLC. Ikke sant? Da er det nyheter. Har det skjedd noe spennende i det siste? Ja, det har skjedd en del. Ikke sånn voldsomt. Altså, No Man's Sky har fått en kjempefin oppdatering. Kommet flere detaljer om hvordan siste store oppdateringen til Destiny blir og litt sånne ting. En del dator. En del spill som har fått lanseringsdato nå i våres. Men jeg tenkte å bare nevne et par saker litt sånn kjapt. Vi må prøve å gå litt rader unna den gangen her. Okay. Det er litt senere på dagen, siden vi... var på House of Nerds og hadde intervju og sånt. Den ene er at Capcom har annonset en ny samlepakke som inneholder 6 klassiske Disney-spill. Denne skal komme ut til PS4, Xbox One og PC og inneholder Chip and Dale Rescue Rangers 1 og 2, DuckTales 1 og 2, Darkwing Duck og Tailspin. Stas! Veldig stas, og de blir da fullt remasteret i 1080p HD. Du får en rewind-funksjon som gjør at det kanskje blir litt mer forgiving checkpoint-system. Ja, det er jo ikke lett det de spiller der. Nei, ikke sant? Men det lanseres da den 18. april, og vil koste ca. 200 kroner. Ja. Men det er jo da, selv om det er oppskalert, så er det den originale NES-stilen, ikke sant? Ja da. Det vil bare se litt smudre ut på moderne TV-er. Ja, men det er spennende. Det er jo noen klassikere fra NES. Egentlig alle sammen, tror jeg. Tailspin er vel kanskje det som har fått dårligst mottagelse, hvis ikke jeg husker feil. Ja, mulig, jeg vet ikke. Men DuckTales har jo gjort det veldig bra. Ja. Darkwing Duck er et kongespill. Chip and Dale også er, så vidt jeg husker, veldig bra. Jeg har ikke spilt Tailspin, bortsett fra det lille vi spilte på en stream engang. Jeg husker D-Pad snakket litt om at hvis de fikk muligheten til det, så hadde de lyst til å lage et nytt Chip and Dale-spill. Oi, ja. Åh, kult. De hadde jo en skisse, og så Simon lagde jo en... Ja, den var dritkul. Ja, ikke sant? Det hadde vært tøft. Ja, gi dem den lisensen. Ja. Andre nyhetssaken, det ble kort nyhetsspalte den gangen der, andre nyhetssaken er at System Shock 3 nå også skal komme til konsoler, og det har jo vært annonset for PC. Ikke kommet noen detaljer om spillet i seg selv, men System Shock-serien, de to, særlig System Shock 2, er jo kjent for å være kanskje starten på de intelligente skytespillene, hvis man skal kalle det det. Det er jo RPG/skytespill, men de to første så var det jo Irrational som stod bak, Ken Levine, Bioshock er jo en forlengelse av System Shock. Men de eide jo ikke lisensen, så ikke det samme. Men System Shock 3 er jo da under produksjonen hos et selskap som heter Other Side, og project-leaden er Warren Spector, som jo har stått bak masse interessante ting.
Deus Ex blant annet. En legende i spillsammenheng. Mm. Men det er da Starbreeze som har gått inn her også. De har jo også gått inn som publisher av Psychonauts 2. Og nå har de spyttet inn da en del millioner i System Shock 3. Så det er tydelig at da en tidligere indie-utvikler er i ferd med å etablere seg som en publisher av større indie-ting da. Så det er ganske interessant. Ja. Warren Spector var han som lagde Epic Mickey også, er det ikke det? Jo, det stemmer. Ja. Det stemmer. Stemmer. Mm. Mye forskjellig. Ja, dette er jo dette er en spillsjanger jeg er veldig glad i. Rent sånn spilldesign-messig så foregår jo System Shock og Bioshock gjerne på begrensa steder, altså litt sånn lukka steder. Det er åpen verden, men ganske linjært allikevel. Det, jeg digger det altså. Ja, vi sa i sted at vi kom til å komme tilbake til anmelder scores. Kan du begynne der? Det kan vi. Det har kommet et spørsmål, mange spørsmål på Patreon om akkurat dette her, og dette har vært den store snakkisen den siste uka. Det er det. Et spill som får 9 av 10 og 10 av 10 overalt, hadde en snittscore på 98 av 100 på Metacritic, og så er det da en par anmeldelser som trekker scoren ned til 97 eller et eller annet sånt. Så vi kan ta spørsmålene først. Det er mange av de. Jeg tenkte jeg skulle bare lese det opp for å sette det opp og for å sette litt fingeren på pulsen hos spillfolket, liksom. Hva er det som foregår der ute på grasrota? Greit. Først er fra Anders Hole. Hva er deres tanker rundt kritikken av Jim Sterling for å sette karakteren 7 av 10 til Zelda? Og gamer nå sin 6 av 10. Hvorfor er gamere så utrolig overbeskyttende overfor sine favorittspill? Jeg begynner å bli drittlei. Så følger Martin Rotmo opp. Dette er også mitt spørsmål denne uka, så gjerne svar på det. Men jeg lurer spesielt på om gamers anmeldelse er basert på veldig feil grunnlag. Er dette litt som at VG sender en heavy rocker på Marcus og Martinis konsert og ikke greier å sette seg inn i sjanger og målgruppe? Akkurat denne anmeldelsen fra gamer minner litt om God kveld Norges utrolig kjempebra film Terningkast 2, da teksten ikke samsvarer med karakter. Skal vi se. Og så var det et fra Henning R. Et nettsted ga nylig Snipperclips bedre karakter enn Breath of the Wild og sier at man ikke kan sammenligne karakterene fordi spillsjangerne ei heller lar seg sammenligne. Jeg har aldri tenkt sånn på karakterer før og synes det er utrolig interessant. Hvordan forholder dere til sjangeren når dere gir karakterer? Skal vi se. Så var det et siste her også. Tommy Vik spør, hva tenker du om at Breath of the Wild fikk 6 av 10 hos Gamer.no? Han trakk det mellom Anna fordi det etter 20 timer ble kjedelig med klatring og trakking på tomme sletter. Tanker. Så det er liksom mange ting å ta tak i der. Ja, mye å ta tak i der. Ja. Men det som startet dette var jo at Jim Sterling, som første anmelder i verden, ga noe annet til 9 av 10 eller 10 av 10. Ja, stemmer. Til Zelda, han ga det 7 av 10. Og han ble jo dedossa, fikk hatmeldinger, drapstrusler, ja. Liksom ikke måte på. Mm. Og så fulgte da gamer opp et par dager etterpå med en 6 av 10 anmeldelse. Og det er jo voldsomme reaksjoner på at ikke et spill får den karakteren mange mener det fortjener. Mm. Ja, det er mye, mye der. Det ene er at noen fans er klin gærne og sender liksom hatmeldinger og dødstrusler og alt mulig over små bagateller liksom. Det er jo en ting. En annen ting er at jeg tror veldig mange ser på spillanmeldelser som et forsøk på en fasit. Og det er det ikke. Nei, det er ikke det. Det er personlige meninger. Mm. Og jeg er helt, helt sikker på min egen tier. Jeg føler at den er helt riktig for meg. Og jeg er sikker på at han i Gamer også er ganske sikker på sin egen score. Jeg tror ikke det her er noe forsøk på å trolle eller noe som helst. Jeg har sett mange forslag om det. Om at kanskje han prøver å få oppmerksomhet. Jeg tror ikke det er noe av det i det hele tatt. Dette er en person som ikke likte spillet så godt. Mm. Og det er greit. Det er helt greit. Det er helt i orden. Det finnes ingen fasit om spill. Folk vil mene forskjellige ting om det. Mm. Og det at et spill generelt sett blir ekstremt godt mottatt, betyr jo ikke nødvendigvis at absolutt alle i hele verden må elske det like mye som det du gjør, eller som noen andre gjør. Det er jo, ja, det hadde jo vært en veldig rar verden hvis det var sånn. Mm. Så mye av dette går jo på en manglende forståelse av at spillanmeldelser er subjektive. Og en snittscore på Metacritic
Bortsett fra at du som fan da, av Zelda kan si at det er verdens tidenes nest beste spill, eller beste, eller et eller annet, liksom, så betyr det jo ingenting. Det betyr jo i det store bildet ingenting. Men det jeg ville si noe om er i forhold til det at man skal ha snakket om noe sammenlignet med at en... En snippeklips? Nei, hva var det? Det å sende en heavy rocker på Marcus og Martinus. Ja. Så tenker jeg sånn, hvis en anmelder skal bare begrense seg til en type sjanger, en type ting, og bare fokusere på det, så må jo den personen bli farget av alt han spiller til slutt. Og da blir, hvis du spiller bare det du liker, så tenker jeg at da får du ikke nyanser eller innblikk fra andre ting. Og det må gjøre anmeldelsene nødvendigvis dårligere. Sånn totalt sett, tenker jeg da. Ved å ikke få noe inntrykk av andre ting. Og jeg mener at selv om jeg nødvendigvis ikke liker liker rock eller den sjangeren eller hva det måtte være, så hvis man gjør en seriøs jobb på det, så er det jo tilbake til det subjektive da. Jeg kan ikke helt... Jeg skjønner hva du mener, men det har jo i alle år så var jo jeg på en måte, jeg hadde en ansvar for å spille VG, men jeg hadde alltid freelancere. Etter hvert som jeg begynte å hente inn flere og flere freelancere, så begynte jeg å se på behovet for å ha riktig person på jobben. At jeg ikke ville sette en som hatet barnespill til å anmelde barnespill. Eller en som ikke er noe glad i rollespill til å anmelde Skyrim, liksom. Ja. De jeg føler det blir feil, da. Ja. Men jeg følte den sammenligningen også var litt for voldsom. Ja. Fordi at det er veldig forskjell på å høre på rock kontra kontra Marcus Martinus da. Og jeg mener at jeg tror ikke han som har anmeldt dette her aldri har vært borte i noen lignende sjanger. Nei, men jeg tror spørsmålet til Martin der kommer fra at i anmeldelsen til Gamer så ble det trukket sammenligninger til Morrowind og Elder Scrolls generelt, og egentlig vestlige rollespill. Ja. Jeg fikk en følelse av at dette er en person som foretrekker vestlige rollespill, kontra dette her. Ja, det blir jo en annen sjanger for så vidt. Ja, det blir litt en annen sjanger, og jeg er ikke helt sikker også om jeg hadde vært Audun. Jeg vet ikke om det er han som bestemmer hvem som anmelder ting i Gamer, men han er redaktør der, så kanskje. Ja. Jeg vil nok kanskje ha satt Zelda til noen som i utgangspunktet er glad i Zelda-serien. For jeg mener det mest relevante i en sånn type anmeldelse vil jo være å sammenligne dette Zelda-spillet med andre Zelda-spill, ikke med spill som kanskje er i andre sjanger. Ja, kanskje. Kanskje. Samtidig så synes jeg det perspektivet, det er jo litt, det kan jo være verdifullt det også. Jeg synes også det. For det er jo, ja... ikke uten betydning i det hele tatt. Nei, for dette er jo et spill som låner, altså som føles som det har forstått for meg da. Mm. Så føles det som det har sett på Minecraft og Skyrim og en del av de spillene, og lært av de, ja, og forstått hva som gjør de bra. Mm. Så jeg sammenligner jo det med vestlige spill på en positiv måte. Ja. Sånn sett. Mm. Så jeg gjorde jo litt av det samme, jeg også. Ja. Ja, det er mulig jeg bare ser annerledes på det. Jeg vet ikke. Jeg føler i hvert fall at jeg spiller så mye forskjellige sjangre. Og jeg tenker, jeg snakket litt om nettopp det der med Carl i går, i forhold til det å se på sjangre. Når jeg gir, når vi gir 9 av 10 til Overwatch, Battlefield 1 og Firewatch, så tenker jeg at det går veldig på underholdningsverdien det spillet gir meg. Ikke nødvendigvis, det går ikke an å sammenligne Battlefield 1 og Firewatch for eksempel. Det er to helt forskjellige sjangre. Men likevel så gir det jo meg en viss underholdningsverdi. Og det er jo den jeg prøver å... Det er i hvert fall der jeg har prøvd å legge min... selv om det er mer nyansert enn sånn så da. Jeg tenker at det er litt det her som er problemet med å gi spill en score. Fordi... du kan jo ikke sammenligne Snipperclips og Zelda, for å ta det eksempelet som vi fikk på Patreon. Nei. Det er jo to fullstendig forskjellige ting. Det ene er et partyspill, som du spiller en gang og er ferdig med. Det andre er et spill du kan bli fortapt i 100 timer, ikke sant? Men begge er jo, mener jeg, da, veldig bra. Jeg hadde jo ikke gitt Snipperclips 10 av 10. Hvis jeg ikke anmelder det, så er det ikke det du får. Spoiler alert! Ja, spoiler alert. Det får ikke 10 av 10. Får ikke 10 av 10. Men altså... jeg vet ikke, det er å sammenligne nummerscores over sjangre da, på den måten.
Nei, det har ingenting for seg. Det har ingenting å si. Men det sier også litt om svakheten til Number Scores, tenker jeg da. Ja, det gjør jo det. Det tallet, hva det egentlig har å si. Derfor når du anmelder et FIFA-spill, så må du anmelde det opp mot andre fotballspill. Også ikke bare FIFA-serien, men også andre fotballspill. Du må jo sette det i en kontekst. Mm. Så det er den eneste konteksten som betyr noe for den scoren da. Og det gjelder jo alle sjangre egentlig. Jon Kato, tidligere Trolldal og nå sjef for Krillbite, mangeårig spilljournalist, han mener jo at alle spillanmeldere bør kunne alle sjangre, bør kunne spille hva som helst. Han mener, han er ganske sterk på det også. Mm. Jeg skjønner hva han mener, og som et ideal så er det det beste. Men jeg er ikke helt enig, fordi jeg kunne aldri satt meg ned og anmeldt et RTS-spill for eksempel. Jeg har jo ingen erfaring med serien. Jeg vet jo ikke hvor bra dette spillet er i forhold til andre spill i den sjangeren. Mm. Nei, det var jo i forhold til det, så at det var noen som ønsket å se en anmeldelse av Zelda fra vi andre som var i redaksjonen nå. Og jeg tenker at det kunne absolutt vært en interessant ting. Jeg for min del kunne jo ikke basert det på noe tidligere erfaring med Zelda. Jeg har spilt litt Wind Waker og that's it. Men når jeg satte meg ned og begynte å spille Zelda i går, så ble jeg jo med en gang interessert og bergtatt av den spillmekanikken og sånne ting det var der. Og det er det tiltaler meg, hvordan den verden blir etter hvert, og hvordan jeg synes det er å være der og sånne ting. Det er helt umulig å svare på før jeg har gjennomført det. Mm. Jeg er veldig spent på hva du hadde syns om det. Om du hadde vært enig med meg, eller om du hadde vært med i lunken. Ja, derfor har jeg lyst til å få spilt det skikkelig, så jeg kan på en måte si noe om det. Det jeg umiddelbart sleit med var jo selve kontrollsystemet. Nå prøvde jeg ikke Pro-kontrolleren, den var bedre. Men de der knottene på Joy-Con er alt for små for min tomler. Jeg sklir av den tingen hele tiden. Men har jeg så små hender altså? Jeg føler at jeg har ganske vanlige hender. Jeg vet ikke, jeg er kanskje bare jeg som er jumbo. Jeg har ikke peiling, men jeg sleit i hvert fall med det. Men det var ikke noe, det var ikke sånn at jeg irriterte meg over det. Men ja, jeg har lyst til å prøve det. Og jeg vil jo bare si at selv om man skal sette en person som er glad i det og så videre, så jeg vil jo gjerne forsvare hans rett til å på en måte mene det han mener om spillet da. Ja, selvsagt. Det er aldri noe altså, sånn personangrep og sånne ting er jo bare håpløst. Ja. Så er det lov å være uenig. Ja, ja selvfølgelig. Det må være tilbakemelding og liksom motargumenter og kritikk, alt mulig. Ja. Det er noen som mener at altså jeg mente at frameraten i Zelda var en bagatell. Det står jeg for at det hadde ingenting å si for meg. Men noen synes jo det er en kjempebig deal, ikke sant? Mm. Og det får de få lov å synes. Ja. Jeg synes ikke det, men de kan mene det. Ja. Absolutt. Og ja, sånn er det. Mm. Vi vektlegger forskjellige ting. Jeg synes det er et sunnhetstegn, ja. At det ikke bare er 10 av 10 til Zelda. At det er andre meninger om det. Mm. Det er bra for spillkritikk at ikke det blir helt unisont hva alle skal mene om det spillet. Mm. Og det er viktig, og vi må tørre å bli utfordret på våre komfortzoner og i det hele tatt, fordi at det er med å sette ting mer i perspektiv og gjøre deg litt mer nyansert og gjøre at du kan se kanskje ting fra andre ståsted også. Det er ikke, nå snakker jeg for alle, det er ikke bare jeg som er i sentrum for alt som skjer på en måte, og det er det eneste riktige. Så det er ikke sånn for noen liksom. Det går også litt den andre veien. Det er noen som sier at de tre negative anmeldelsene, det er de som var ærlige. Ja, ikke ja. Sant? Det var sånn, åja, ja. Akkurat. Så alle de som er positive, de er ikke ærlige. Nei, det vil jeg anta at det gjerne er folk som hverken har spilt Zelda eller har tenkt til å spille Zelda. De tenker bare at, åja, dette er de tre som skiller seg ut. Det er de som har rett. Du finner sikkert eksempler på noen som på en måte er veldig fanboy og gir det 10 av 10 fordi at de er der og gjør det, men det betyr jo ikke at alle er sånn. Og man kan jo ikke generalisere på den måten der. Nei, altså, jeg tenker da nok kan godt hende det er noen dårlige, altså det finnes ikke dårlige spillanmeldere der ute. Mm. Men jeg har til gode å møte en anmelder som tar jobben sin så lite på alvor. Ja.
at de liksom bare kaster fra seg gode eller dårlige karakterer uten å ha gjort en jobb, da. Ja. Jeg har ikke opplevd det. Jeg har ikke sett det. Jeg føler at de fleste anmeldelser jeg ser og leser og video og whatever, er gjennomførte. At de klarer å liksom argumentere for det de mener, da. Ja. Ja. Jeg har til gode å liksom se en skikkelig ræva anmeldelse. Det er mulig jeg bare har lest de gode sidene, men ja. Jeg har ikke det inntrykket av spillanmeldere. Ja, jeg leser ikke så mye anmeldelser, men jeg har ikke det inntrykket heller. Nei. Og det er, jeg sier ikke bare fordi jeg er spillanmelder selv. Jeg har liksom aldri tenkt på at det er en gjeng med folk som gjør en dårlig jobb, da. Jeg synes ikke det. Nei. Jeg er som regel liksom fornøyd når jeg ser anmeldelser. Med hvordan de argumenterer for seg og sånn. Ja. Noen stiler er like bedre, liksom, men det er noe annet. Ja. Men jeg bare tenker, altså, i forhold til kommentarer, nå har jeg ikke lest så veldig mye, men jeg skjønner at folk reagerer både her og der. Og det er, altså, folk må, jeg føler at det blir litt håpløst å si på internett. Altså, folk, jeg vet ikke, nå vet jeg ikke hva jeg skal si engang, men jeg bare føler at man må ta en liten pust da, før man liksom begynner å gå rett i strupen på noe uten å tenke seg om. Internett er spesialdesignet for at folk skal krangle. Ja, ja da. Det startet jo, den krigen har jo pågått en stund mellom PlayStation-leieren og Horizon og Nintendo-leieren med Zelda. Ja. Det er liksom, det er jo så lite konstruktivt å kjøre kriger og intriger og sånt på det der. Det er liksom, ja. Er det ikke bra at vi har bra spill? Ikke sant? Liksom? Ja. Kan vi ikke bare være glad for at vi har kule ting som kommer? Can we all just get along? Get along. Skal vi gå videre? Det kan vi gjøre. Ja. Jeg har et spørsmål om vi har svart på noe lignende før. Vi har sikkert også svart på dette før, men vi kan ta det for det. Fredrik Stordal spør, hva er deres tanker rundt aldersgrenser på spill? Jeg har latt min sønn på 8 spille Overwatch, som har aldersgrenser på 12. Og her om dagen fikk jeg en reaksjon på dette. Jeg ser ikke på Overwatch som spesielt farlig sammenlignet med for eksempel GTA. Mener dere at man skal følge disse aldersgrensene slavisk? Nei. Nei, de er jo veiledende. De er veiledende, og selv medietilsynet sier jo at, det er, i og med at de er veiledende, så er det opp til på en måte foreldrene selv å sette grenser for sine egne barn. Og sånn fungerer det jo i Norge, og sånn fungerer det med film og med alt annet også, liksom. Noen foreldre lar jo barna sine sitte oppe over den der vannskillegrensa på kvelden. Etter det så, ikke sant, hvis det er et eller annet de har lyst til å se, da. Og de sier det er greit at de får lov til å se det. Og samme gjelder jo med spill. Og jeg synes Overwatch er et veldig godt eksempel også. Fordi også med Destiny. Destiny er i samme gate. Jeg vet om massevis, ikke personer som jeg kjenner, men jeg har på Reddit lest masse historier da, om foreldre som lar barna sine spille Destiny og Overwatch og den type spill, som jo er kompetitive spill. Og fokuset er på det kompetitive, ikke på vold. Det er ikke det som er fokus i spillet. Det er ikke det som er poenget med spillet. Nei. Så tenker jeg litt også i forhold til når barn er så små at de nødvendigvis ikke 100% skjønner hva de gjør. For det er ikke sikkert de skjønner den kompetitive biten heller. Men jeg tenker at det er jo foreldrenes ansvar å snakke med barna sine om hva som er. Og hvis kiden lurer på ting eller i det hele tatt, det foreldrene må være smarte og voksne nok til å klare å ta den avgjørelsen. Sånn at den kiden på 8 klarer å takle det. Fordi kan det at han bare vil det fordi at andre klasser får lov til å gjøre det også. Da må man ikke bare bukke under for en sånn der, hva skal jeg si, gjengmentalitet. Som, det var feil ord kanskje, men at man gjør ting bare fordi det er for de andre lov til. Ikke sant? Ja, jeg husker det var veldig sånn diskusjon om Hotel Cæsar og South Park da jeg var liten. Det var ting som noen av barna fikk lov å se på. Andre barn fikk ikke lov, ikke sant? Ja. Det ble en sånn ting. Men det ble en sånn liten minidiskusjon i kommentarfeltet her etter det spørsmålet. Og Eirik Enga sier jo en veldig, veldig viktig ting. At man kjenner sitt eget barn best. Ja. Det er et veldig godt poeng. Ja, det er et veldig godt poeng. Og hvis mine barn viser interesse for den type spill når de er 8, så la jeg nok de få lov til det. Kingdom Hearts 2 har 10-årsgrense. Ja, ikke sant? Og Donald er med, liksom. Ja. Tror det går bra? Ja. Så, ja. Det er liksom, vi snakket jo om det tidligere også med den saken på NRK. Fokuset på liksom skytespill i mediebildet har jo vært veldig negativt.
Og den generelle oppfatningen hos noen da, er jo at dette handler om vold. Ikke sant? Og det gjør jo virkelig ikke det. Både CS og Overwatch og Destiny, altså Crucible i Destiny, sånne ting, det handler jo om konkurranse. Det er ikke sånn at du spiller det fordi du får anledning til å drepe noen. Mm. Det er jo poengene du får, ikke sant? Laget ditt vinner, at du gjør en god innsats. Mm. Ikke sant? Det er sanne ting. Ja. Så det er mye mer sammenlignbart med løkkefotball eller andre typer sånn kompetitive fritidsaktiviteter. Da. Ja. Så. Veldig hard, ofte så har du jo i sånne type spill så har du jo objectives, flagg du skal ta, sånne type ting. Det er jo ting som ikke er basert på nødvendigvis skyting heller. Så det er jo, ja. Men jeg tror jeg kanskje ville hatt litt større problemer med skytespill hvor som er ganske grafiske på det. Ja. Det store skillet der er jo hvordan de skildrer disse dødsfallene i spillet, altså når du dreper noen i disse skytespillene, hvordan skildres det. Ja. Og hvis du gjør det på en ganske grov eller sånn måte hvor det er blod for eksempel, eller kroppsdeler eller sånne ting, så får du 18-årsgrense. Mm. Og ikke som, uansett så får du 18-årsgrense. Mm. Er det 18-årsgrense? 18-årsgrense på det. Ja, det er kanskje. Hvis det er rødt blod i skytespill, så er det 18-årsgrense. Ok. Så hvis et skytespill har 16 da, eller 12 eller et eller annet, så betyr jo det bare at her er det tegneserievold som ikke er realistisk, ikke sant? Jeg har hørt at i USA da, så er det sånn at hvis det er noe seksuelt, hvis det er nakenhet, ja, i hvert fall grov nakenhet da, så er det uansett adults only. Yep. Og det er grunnen til at det er veldig lite nakenhet i spill. Ja. Fordi hvis spill blir adults only, så blir det ikke solgt i butikken. Ja, eller i hvert fall ikke på de store kjedene som Walmart og sånt. Nei, nettopp. Der kommer det ikke i hylla liksom. Niks. Mm. Så det, ja. Ja, det er litt av grunnen da. Ja, det er grunnen. Mm. Derfor har vi også fått special editions i Europa. Jeg lurer på om Fahrenheit og Heavy Rain lurer på om kommer i egne versjoner i Europa. Oh, ja. Jeg lurer på det altså. Yes. Hvor de kunne vise litt pup. Ja, det var masse oppstyr da. Mass Effect hadde side boob. Ja. Sexbox. Ja, ja, ja. Stort oppslag i Fox News. Så bare yes. Nå går det til helvete. Mm. Det var mye greie altså. Men for å bare avslutte der, så er det en i medietilsynet som heter Eva Liestøl. Hun har ikke alltid jobbet der. Da GTA 3-debatten pågikk som verst her i Norge, så var hun ute i mediene og bare oppfordret foreldre til å ikke være hysteriske på dette nye fenomenet dataspill, men i stedet prøve å forstå den verden sammen med barna sine, og så kanskje bli med de og spille litt og diskutere det de opplever og sånne ting. Mm. Fordi du nevnte jo, barn er forskjellige. Noen er mer vare på den type inntrykk enn andre, og vil kanskje ha større problemer med å dykke ned i den type verdener, og i hvert fall hvis de gjør det alene. Mm. Definitivt. Vi har et ganske kjapt og enkelt spørsmål fra Remi Granheim. Han spør, hvem i redaksjonen står opp tidligst, og hvem står opp senest? Det går om alle da. Jeg vet ikke hvordan Frida er. Men jeg vet ikke heller så mye om Nick, men Svensen vet jeg om. Ja, ok. Så jeg tror senest er ikke meg. Det er Svensen. Det er det, ja? Ja, ja. Okay. Han er verre enn meg. Han er det, ja. Jeg tror han har vel nesten ikke døgnrytme, tror jeg. Ah, ja. Men han har jo kjæreste i Canada, så det er mulig det er litt det, ja. Kanskje. Ja. Han er vel veldig stille på det. Så han har vel nesten litt sånn Kanada din rytme på grunn av det. Ja. Nick tror jeg er litt sånn frem og tilbake, hvorvidt han drar på skolen eller ikke. Ja, riktig. Sånn var jo han jeg også vært i alle år. Så det tipper jeg Frida er også. Så ja. Jeg vet ikke. Tror de fleste av oss er B-mennesker egentlig? Åja. Ja. Sånn. I aller høyeste grad. Jeg har en dag i uka hvor jeg kan sove nesten så lenge jeg vil. Vi pleier å ta hver vår morgen i helgen, hvor den ene står opp med ungen, og den andre får sove til den vokter. Og da kan jeg fort sove til 11-12. Ikke noe problem, det er kjempedeilig. Ja. Og så er jeg litt mer B-menneske enn kona, og litt surere på morgenen enn det kona er. Og hun må ofte tidlig på møter på jobben, sånn de starter gjerne 9 og sånt, så hun har slitt litt mer med å levere i barnehagen. Så vi har en deal der, som vi etablerte for lenge siden. Den som står opp med barna på morgenen på hverdagene,
skal ikke levere. De skal hente i barnehagen. Sånn at de kan dra fort på jobb, stå opp med ungene, få i dem mat, og så dra på jobb, ikke sant? Sånn søvnøkonomi. Ja. Så nå har det blitt litt sånn at hun vekker meg når hun skal gå. Så da kan jeg fort sove til sånn 7:45 på hverdagen. Og det er ganske digg. Det er fortsatt alt for tidlig, men det er ganske... Ja. Nei, for meg så kommer det an på om jeg skal gjøre noe den dagen eller ikke. Vi pleier å ta oss litt mer fri i helgen enn vi gjør i hverdagene. Ja. Sånn arbeidsmengdemessig. Jeg jobber jo mest på kvelder og netter og sånn, hvis jeg kan velge. Så hverdager så pleier jeg å stå opp, prøve å komme opp før 12. Og så jobber jeg mye av dagen da, liksom. Ja. I helgene så tillater jeg meg til tider å sove kanskje til 1-2. Jeg skulle ha byttet av livet med deg bare en uke, Karl. Det hadde vært så deilig. Det har vi snakket om mange ganger. Jep. Det kunne vært en dokumentar. Når er det du står opp på morgenen, Lars? Jeg våkner som regel mellom 8 og 9. Ja. Og så er det variert når jeg faktisk står opp av senga. Men jeg er som regel alltid ute av senga før 10. Mm. Altså, med mindre jeg skal nå, da er jeg jo ute før det også. Men ja, det å våkne opp, styre litt på telefonen, spille litt, sånne ting om morgenen, det er så kos. Jeg må ha hjemme mat når jeg våkner. Ja. Mat og kaffe. Men det må jeg også, for det går litt grann tid. Jeg må våkne litt før jeg liksom bare, og så kommer den der med maten. Mm. Så i løpet av 30 minutter etter at jeg våkna, så må jeg liksom do, pusse tenna, spise. Alright. Ja. Du har i hvert fall etablert rekkefølgen i vår redaksjon, podcast-redaksjonen. Ja. Jeg står opp tidligst, så Lars og så Carl. Yes. Ja. Ja. Altså, jeg kunne sikkert stått opp tidlig, men jeg har ingen grunn til å stå klokka 6. Altså, jeg har ikke barn som står og hyler eller som skal noen ting, så det er ikke noe poeng for meg, på en måte. Jeg har et spørsmål fra Kristoffer Hansen Leistad på Patreon. Ja. I dag, parentes, når dere stilte spørsmålet, så med andre ord i går, slapp akkurat det norske spillet My Child Lebensborn ut på Kickstarter. Hva er deres tanker rundt å dekke dette? Kult, det er på Kickstarter. Det er på Kickstarter, ja. Ifølge han. Jeg har ikke sett den Kickstarter-kampanjen selv. Nei, ikke jeg vel. Dette er jo Sarepta Studio i Hamar som står bak. Og det er jo et dialogbasert adventure-spill som tar for seg tyske barnas skjebne i Norge. Så det er et utrolig interessant tema i et spill. Ja, veldig. Det var jo de barna som ingen ville ha noe med å gjøre etter krigen, ikke sant? Ja, det var helt forferdelig. Det er en helt forferdelig situasjon det havna i. Mm. Både da mødrene deres, men så ble det da også overført på de uskyldige barna, ikke sant? Mm. Så, og flere av de forteller jo historier om stigmaer som har vært livet ut. Ja. Mm. Ikke sant? Hvor de da er kanskje et lite lokalsamfunn, og fra den dagen de ble født til den dagen de er liksom klare for grava og sånt, har vært tyske barn liksom. Mm. Som folk har mislikt og hatet og mobba og ærta. Ja, det ble kalt liksom tyske barn og tyskertøsen, ikke sant? Ja, stemmer. Mm. Tyskertøs? Det er vel, var ikke det... Det er mødrene deres. Ja. Ja, men var ikke det også... Hva er det de ble kalt da? De norske kvinner, eller kvinner som på en måte enten ble kjæreste eller var sammen med tyske soldater. Jeg kjenner ikke det så godt, men jeg mener å huske det var tyskertøs. Ja, det ble kalt tysker. Jeg husker, jeg har hørt en del historier i forhold til oldefaren min. Mm. Fordi han levde jo på den tiden. Og nå skal ikke jeg bli sånn der stolt fortelle om familien, men han har vist nok en veldig sånn... veldig forkjemper for at man ikke skulle være ferdig mot tyskertøsen. Mm. Da var det litt stolt når jeg hørte det. Ja, det er en bra ting. Det er en veldig, veldig kul ting at han var der. Nei, fordi jeg forstår jo mekanikkene som ligger bak, selvfølgelig. Og Nazi-Tyskland er jo en altså evil. Man, som konsept og som helhet, alt det som ble gjort med bakgrunnen i nazismen, også krig og elendighet og tortur og massedrap og alt det der liksom, er jo forferdelig. Ja, det er jo kanskje det mørkeste kapittel i moderne historie. Absolutt.
I hvert fall i den skalaen. Inge, mm. Det finnes tilsvarende historier som er minst like ille, som pågår en dag i dag. Ja, i verdens krig. I verdens sammenheng, ja, ikke sant? Skal bare, snakk ferdig du. Så, men det, i praksis så var jo for eksempel de tyske soldatene som ble plassert i Norge, det var ikke gitt at altså, de var beinhare nazister som brant for ideologien til Hitler liksom. Unge, vanlige gutter, mange av dem, ikke sant? Mm. Og så var det jo mange av de damene som ble utsatt for en del grove overgrep og sånn også. Ja. Det ble det ikke tatt så mye hensyn til. Niks. Det er mye ille det der. Det er mye, mye mørkt. Ja, veldig, veldig mye mørkt. Men jeg synes det er innmari tøft av Sarepta å ta den. Mm. Og jeg håper liksom at litt den der behovet for å fortelle viktige historier er noe som kan være med å definere norsk spillindustri litt da. At ikke det bare blir sånn hvordan skal vi tjene mest mulig penger og sånt, men at de brenner litt for å fortelle gode, interessante og viktige historier. Så jeg har veldig respekt for det. Jeg har veldig sansen for det. Ja, same. Jeg googlet det, og Tyskertrøs er, som jeg sa, det er da de norske og de danske kvinnene som hadde kjærlighetsforhold til tyske soldater. Nettopp. Mm. Og de som inngikk ekteskap med tyskerne, de mistet statsborgerskapet sitt i Norge også. Mm. Så, Det er liksom... Det er ikke vanskelig å forstå det der hate og den der forferdelsen som folk sikkert går og føler på etter en, eller under en krig da. Mm. Det er jo å ha en fiende som Nazi-Tyskland, så det er ikke rart at folk ja. Vi var jo okkupert altså, ja. vi ble jo fratatt landet vårt. Og bare det liksom, det å ha en fremmed nasjon stå på norsk jord og bestemme og innta liksom myndighetsposisjoner og alt mulig rart liksom. Det er det gjør jo veldig mye med den nasjonale psyken, ikke sant? Ja. Det er vanskelig å forestille seg hvor ille det var for folk. Selv om man ikke ble torturert personlig, eller ikke nødvendigvis kjente noen som hadde blitt arrestert eller sendt til Dachau eller et eller annet, liksom. Bare den følelsen, dette er ikke landet vårt lenger. Nei, nei. Den der undertrykkelsen fra en sånn ondskap, liksom. Ja. Men det er bare, altså, jeg har hatt både min bestemor og nå har jeg bare bestemor igjen, men bestemor har jo da opplevd krigen. Og når, når jeg har snakket med henne eller andre som har opplevd krigen, så forteller de om ting som er helt umulig for meg å sette meg inn i. Ja, det er helt umulig for oss å faktisk forstå. Ja, det er så fjernt at det, og jeg merker det på måten når hun har snakket om ting eller sånne ting, at det er bare sånn, ja, jeg hører hva du sier, men jeg skjønner ikke hvordan det er, ikke sant? Men du klarer, du har jo altså en viss empati og forståelse og sånn, men det å faktisk kjenne det på kroppen er veldig vanskelig. Faren min sin familie er jo fra Finnmark, Bjørnevatn, rett utover Kirkenes. Mm. Og der var det jo sånn at når det pågikk som verst, så flykta jo befolkningen inn i gruvene der oppe, og bodde der. De bodde der, fordi det var krig utenfor, liksom. Ja. Da kom jo russerne inn over grensa fra Russland, da, for å frigjøre Norge, ikke sant? Tenkte for en situasjon å være i. Helt utrolig, altså. Ja, veldig spesielt. Så... Vi pratet jo litt om det i Fyll min tull Wolfenstein, en kort liten side note der, om at i hvert fall jeg er veldig forkjempet for at spill skal ta opp mer den type ting, de sidene av krig. Om det så er liksom hvordan disse forferdelige tingene oppstår, hva som gjør at i det hele tatt er mulig at sånt kan skje, hvorfor det er farlig, hvorfor det liksom kanskje kan skje igjen i historien hvis man ikke er forsiktig. Ja. Og sånne ting som This War of Mine, som viser krig fra et helt annet perspektiv enn soldater. Da. Det er så mye verdi i det. Altså. Jeg håper spill tar mer den oppgaven. Og så er jo akkurat når det gjelder My Child, det er Lebensborn også, som konsept, så handler jo dette om barn.
som jo er uskyldige, ikke sant? Uansett hva foreldrene deres har gjort og hvem de har vært, så er de uskyldige. Mm-hmm. Altså, de har ikke noen kontroll over deres opphav i det hele tatt. De har ikke valgt det livet selv. De er uskyldige. Mm. Og den behandlingen som de fikk da, det opprører meg. Altså det, det er ordentlig ubehagelig å tenke på. Det er det. Ja. Skal vi ta et litt hyggeligere spørsmål? Ja, kanskje. Jeg har et, ja altså. Mm. Det er fra Sindre Brodal. Han sier: hvor viktig er det med snacks når dere skal se en film eller spille et spill? Noe mat eller drikke som er must have når dere skal slappe av? Jeg føler det er ganske viktig. Ja, spillet kan være uansett. Men ja, film, ja. Da må jeg ha noe godis. Ikke sant? Det hever opplevelsen. Men når det er sagt da, så blir det ofte sånn at ok, sett frem en skål potetgull eller bamsemoms eller et eller annet. Mm. Men så blir jeg spiser det så fort. Ja. Egentlig, jeg vet ikke, det blir nesten litt sånn, jeg må bli ferdig med dette, sånn at jeg kan fokusere på filmen. Ja. Men jeg vil gjerne ha den skåla der allikevel. Ja. Jeg kan gjerne spise noen snacks når jeg spiller spill også, men det må være noen snacks som ikke er grisete. For ellers må du gå og vaske hendene hele tiden, for jeg orker ikke sitte med feite fingre og spille med kontrollen, liksom. Det er håpløst. Det tenker jeg mye på også. Sånn, hva slags, det er derfor jeg ikke spiser så mye digg til når jeg spiller. Nei. Potetgull og sånt, alle mener. Det er evig ostepopp-problem. Det er så godt noen ganger. Ja. Men du kan jo ikke spise ostepopp. Men det kan du fint spise med gaffel. Jeg klarer ikke å spise ostepopp med gaffel. Jeg klarer, det vet du hva, det går ikke. Det kan du spise med gaffel. Det går ikke. Jo, det er den eneste måten man kan spise ostepopp på. Det lukter så av det der, altså, se for deg, du har spist ostepopp, og så kommer kjæresten hjem, og så skal du liksom kose litt, så bare sånn der, hva er det du har gjort? Ja, jeg hiver ikke i meg en hel ostepopp før Kristine. Nei, det var bare det er ostepopp. Bare så, ja, bare så, ja, særlig. Altså, bare lukter den lukten fra hendene og sånn. Nei, det må spises med gaffel. Ja, akkurat det passer jeg litt på hvis jeg spiser ostepopp, fordi det lukter ganske lenge. Ja. Du kan liksom risikere å stinke ostepopp dagen etter hvis du har spist masse ostepopp. Ja. Så det er verdt å være litt bevisst på. Mhm. På den andre siden så kan du gjøre masse skittende ting, og så kan du bare si til folk at du har spist ostepopp. Ja, det kan du gjøre. Hvis du spiser ostepopp etterpå. Oi, oi, oi. Ja, du trenger ikke å gjøre det en gang. Du kan bare si du har gjort det. Ja, ja, sånn er. Også sånn. Skal vi gå over til et litt sånn tungt spørsmål? Det er ikke så lenge siden sist, så kjør på. Ja, vi kjører på. Tommy Isaksen spør: har dere opplevd å bli utsatt for hets online? Tenker da på nedsettende kommentarer, enten i chatten eller over spillets stemmekommunikasjon. Hvordan reagerer dere vanligvis på dette? Har det vært tilfeller hvor dere har latt det koke over og svart med samme mynt, eller blokkerer dere vedkommende? Det har skjedd. Ja. Absolutt. Jeg er ganske flink til å se stort på det. Ofte så er det bare litt morsomt. Når folk blir så opphissa over enten at jeg har gjort noe dumt, da, eller at jeg har bare vært bedre enn dem. Snakker du om generell banter, liksom? Nei, nå snakker jeg om når etter en match av et eller annet, ja. Å få en melding bare sånn stopp å spille din et eller annet noob, men med mye sterkere ord da. Mm. Så er det sånn, det er en del av meg som har lyst til å bare starte en diskusjon liksom, eller å svare. Mm. Gjerne prøve å hisse det opp enda litt mer, men jeg bare ignorerer det. Kanskje jeg tar et screenshot og poster det et eller annet sted? Ja, det går an. Ja. Jeg har egentlig, jeg vet ikke, det er ikke et bevisst valg, men jeg spiller generelt veldig lite med voice, med randoms. Hvis jeg er på Skype eller bruker noe voice-program, så er det som regel med venner. Ja, helt enig. Jeg spiller aldri voice med folk jeg ikke kjenner. For det, da hadde jeg, tror jeg, jeg hadde bare blitt oppgitt. Ja. Jeg hadde ikke orket å sitte med det, hvis det hadde begynt sånn. Så jeg prater generelt veldig lite med fremmede folk på nettet. Sånn over gaming. Mm. Ja. Skal jeg komme inn min mørke, veldig trist historie da? Jeg kan følge opp med noe litt mørkt etterpå hvis du ikke vil være der. Ja, altså, det er ikke så ille, altså. Jeg har ikke noen problemer med det nå lenger. Men jeg opplevde en god del før, særlig før jeg var ute og skape i forhold til å være på YouTube og sånne ting. Så fikk jeg mye dritt slengt til meg av folk som visste hvem jeg var, litt innen YouTube.
ryktene gikk om at jeg var homofil, og så videre og så videre. Da fikk jeg mye dritt slengt mot meg på tekst og voice innimellom, og folk syntes det var kjempegøy å komme og skulle si et eller annet. Og jeg tok det ganske heavy i starten, og så har du snudd fullstendig. Og de gangene jeg får sånne ting nå, så er det jo, det er veldig sjelden nå da. Det er sånn en i året kanskje. Da er det ikke noe, jeg bryr meg ikke lenger. Men det var det var en periode hvor det var veldig sånn, det var mye av det, rett og slett. Det er selvfølgelig helt ille. Jeg har jo vært i samme situasjon. Fordi ikke på grunn av legningen min, men på grunn av jobben min. Det er så hetero, ass. Ja, ikke sant? Men på grunn av jobben min, hvor jeg sitter som spilljournalist i VG, og mener ting om spill, og folk er uenige. Og jeg har fått drapstrusler og masse kjipe meldinger i mange, mange år. Helt fra starten av. Og da var det også sånn, i starten så gikk det inn på meg. I starten så synes jeg det var ubehagelig å åpne mailboksen min, og så se en hatmelding, liksom, om hvor forferdelig jeg var og sånt. Men det gikk over, altså det ble et sånt filter. Fordi samtidig så kom det jo mange hyggelige meldinger også liksom. Altså, så blir det liksom, okay, hva skal man bruke energi på å fokusere på her? Skal man henge seg opp i all dritten, eller skal man liksom, okay. Ja, det er akkurat det. Og for min del så snudde det veldig etter at jeg på en måte lagde en video om det på YouTube. At det liksom bare, ja, jeg er homo. Altså, var det noe mer, på en måte? Og da snudde det jo veldig. Og da, selv om det var sånn, da gikk jeg i 2-3 dager, turde ikke å se på kommentarfeltet eller noen ting når jeg la ut den videoen. Og jeg bare bestemte meg for å gjøre det. Og det å komme tilbake til det var, det var jo subfest uten like, da. For å si det sånn. Nei, men det er veldig hyggelig, altså. Det er folk, jeg vet ikke, det er så lett å ta til, liksom, til dritt, ikke sant? Det er så lett å gjøre når du kan gjemme deg bak ting. Og det, jeg vet ikke hvorfor folk har behov for å gjøre det. Kanskje for å føle seg bedre selv. Men det, ja. Ja, ja, jeg hadde egentlig tenkt å si noe litt av det Rune sa, med i forhold til jobben. Fordi vi har jo generelt stort sett nesten bare en veldig hyggelig community. Det er jo Level Up Community, det er jo det hyggeligste stedet jeg liksom kan lese kommentarer. Fordi folk er så konstruktive, og de er så flinke til å uttrykke seg, og det er så mye bra da. Ja, og vi får jo mye kritikk også. Ja, det gjør vi. Men det er nesten alltid konstruktivt. Altså gode tilbakemeldinger, ting vi kan drodle litt over og tenke litt gjennom, og se om kanskje det kan gjøre oss bedre. Men det var en gang, det har vært flere ganger, men det var spesielt en gang da jeg var ganske ny, så var det en fyr som skrev noen sånne massevis av lange, lange meldinger om alt som var feil med meg. Ja, det husker jeg. Og det var sånn, det var detaljert liksom. Ja. Han gikk inn på så mange ting. Og da var jeg såpass ny, selv om jeg hadde vært på YouTube i noen år og sånn, at det sleit jeg litt med. Det var kjipt liksom. Det var ikke noe koselig. Det var tungt liksom. Få sånne ting, altså, få det vekk liksom. Ja. Eller, ja. Og det er alltid noen ting da, som går inn på deg, uansett hvor tjukk hud du får, ja. Så er det alltid liksom noen som klarer å treffe et eller annet i deg, ja. Som ikke er greit da. Som bare, ja, kan ødelegge dagen din uansett liksom. Og jeg tror, altså kanskje noen, men jeg tror ikke veldig mange har så tjukk hud at ikke noen ting går inn på deg. Og ja, det kan være ganske tungt. Hvis det skjer, hvis det er feil person til feil tid og feil... Feil. Jeg hadde en sånn utrolig kjip opplevelse der et par år etter at jeg begynte VG. Så var jeg på et spillevent, og da var det en annen i Spill-Norge som jeg ble litt kjent med på den turen. Og han fortalte meg at jeg husker ikke akkurat hva han sa, hvilke ord han brukte, men budskapet hans var at ikke var noe spesielt godt likt da i norsk spillpress, og folk synes ikke noe særlig om meg liksom. Ok. Og det sleit jeg med også. Det var sånn ordentlig, for det første skjønte jeg ikke helt hvorfor, for jeg kjente jo ingen. For det andre så ble det jo veldig sånn der, ok, hvorfor sa han det liksom? Og så det ble en sånn ting som jeg ble litt vel opphengt i over en ganske lang periode.
Men det også var en sånn ting som jeg tenkte, som fikk meg til å innse, jeg kan ikke bruke energi med på å bry meg om det, liksom. Det har null verdi nå. Hvordan skal jeg svare på det da? Ja, men det er jo egentlig ganske hyggelig. Ja, og det blir så hemmende fordi du sitter der og liksom tenker over det. Ja. Du kunne kanskje brukt den tiden på å gjøre noe kult, ikke sant? Og så bare sitter du der og bare føler deg helt sånn hemmet av. Du tenker at du er jo ikke verdt noe, liksom. Nei. Hvorfor skal jeg lage noe da? Det blir sånn der, ja. Det skader så mye, altså. Ja. Men det er veldig sjelden jeg opplever det nå. Ja da, samme her. Det er liksom stort sett veldig konstruktivt. Ofte veldig hyggelig. Ja. Så, ja, community vårt er kjempebra. Det er det. Jeg har et spørsmål fra Nina N. Gjøvik. Ja, jeg fant den akkurat nå. Ja, ok. Fordi den synes jeg er litt sånn... Det er ting jeg tenker på selv innimellom. I serien Film i Tull, Bloodborne, snakker dere ofte om en NPC. Hva er det? Så lurer jeg også på hva som er typisk for et RPG-spill, og hva som er forskjellen på RPG, JRPG og roguelike. Og vi mener jo selvfølgelig en NPC, som er non-playable character. Men det er ofte at vi bruker ord som vi tenker at det tar for gitt at alle skjønner hva er. Ja, spesielt i liksom podcaster og den type settinger da. Ja. Så som Film i Tull, så snakker vi jo veldig fra levera. Og da er det fort gjort, men det er et poeng at vi kanskje burde gjort det videre. Ja. Det er da en karakter som på en måte som er en figur i spillet som ikke du kan spille som, men som bare, ja. Ja, altså det brukes jo på alle spillere, altså rollefigurer i spilluniverset som er der, men som ingen styrer, ikke sant? Ofte så blir det jo brukt mest da om de som du skal interagere med. Sidequest-folk og... Ja, som gir deg oppdrag og du kan ha dialoger med og sånne ting da. Ja. Men det er en del av spillet, det er ikke en annen spiller som styrer det. Riktig. Ja. Og hva som er forskjellen på RPG, JRPG og roguelike, det er ikke bare lett å svare på det. Fordi alle er RPG, alle er rollespill, hvis du skal bruke det norske... Altså, alle er rollespill. Ja, roguelike kan jo kanskje være plattform og mye forskjellig. Ja, kan det da? Men roguelike handler ikke det om at karakteren dør og så får du en ny karakter? Jo, roguelike er vel litt det der at du begynner fra starten. Du kan også ha RPG-elementer som at du leveler opp og sånn, sånn som i Rogue Legacy. Ja. Så blir du jo bedre. Riktig. Men det er en sånn at du går tilbake til start. I hvert fall min tolkning av roguelike. Men RPG versus JRPG, har det noe med kampsystem å gjøre? Det er litt sånn designfilosofi, tror jeg. Fordi du kan jo, det er jo Festival of Magic. Ja. Det blir jo kalt et norsk JRPG. Okay. Og det gir jo ikke noe mening, fordi det er jo J-en står jo for japansk. Så det er et norsk japansk rollespill. Men det handler om, det kan være kampsystemet, det kan være måten det er designet på. Vestlig rollespill har ofte en helt annen stil. Ja da. Helt annen fokus. Du har liksom The Witcher, Mass Effect, den type ting. Ja, jeg tenkte om det var turn-based kampsystem. Nei, eller er det ikke det? Det var det. Altså, lenge så var jo alle rollespill turn-based. Ja. I hvert fall de fleste. Ja. Så da var det bare en del av sjangeren. JRPG ble introdusert da... japanske rollespill begynte å få fotfeste i Vesten også og ble populære utenfor, fordi de hadde, som Carl sier, en del stilmessige forskjeller, og det kunne gå på hvordan rollefigurene så ut, hva slags type historie som ble fortalt, hva slags type inventory system det hadde, hva slags type kamper det var, og så var det mange elementer da, som var på en måte like, men såpass forskjellige at de skilte seg ut da. Okay. Så det var ikke sånn at en fan av Elder Scrolls kunne bare hoppe rett på Final Fantasy, og så var det samme type spillet. Nei, sant. Det er litt det du ser nå også, med Zelda versus og sånn. Ja. Ja, ja, jeg skjønner. Men det er en litt sånn rar sjangerfordeling da der. Ja. Fordi for det første så er det rart å dele opp sjanger i land på den måten. I tillegg så, hva er Dark Souls da? Ja. Fordi det er laget i Japan. Men det er jo ikke et typisk JRPG på noe som helst måte. Absolutt ikke. Så, ja. Det er noen rare sjangerfordelinger der. De er ikke helt perfekte, de, altså. Nei, og så begynner man jo også å se sjanger flyter over i hverandre. Du ser rollespillelementer i plattformspill og så videre, skytespill og så videre. Så det, akkurat sjangerbegrepene begynner å bli litt flytende. Ja. Men når jeg hører JRPG, så tenker jeg liksom på de store
japanske rollespillseriene, Final Fantasy og Dragon Quest og, og så de har liksom litt sin egne stil da. Ja, så tenker jeg på, jeg tenker på også sånne ting som Ni no Kuni, Kingdom Hearts går under der. Ja. Og ja, masse, masse forskjellig egentlig. Mm. Som er der, Xenogears. Det Nier Automata, jeg er ikke helt sikker på hva det er nå. Ja, det er nok det, men det også har jo et ganske unikt formspråk, som også gjelder Persona-serien, ja. Som jo er et JRPG, men som skiller seg såpass mye ut at kanskje det bare du skal kalle det rollespill. Jeg vet ikke. Sant. Og så er det jo liksom, for eksempel Metal Gear er et actionspill, som jeg føler da, forteller historien til et slags JRPG. Ja da, det er ikke så langt unna det altså. Nei, det er den samme måte å fortelle en story på. Mhm. Vi får se da, om du får grav deg dypere ned i hva Metal Gear faktisk er. Har en følelse at det kommer til å skje, altså. Ja, før eller senere må det jo skje. Du kan ikke gå rundt og ikke ha spilt et Metal Gear-spill. Nei, jeg skjønner det, altså. Ja. Jeg har jo spilt litt av eneren. Ja, litt av eneren holder ikke sånn. Nei, det er ikke nok. Jeg vet det. Men jeg vet hva eneren handler om. Ja. Jeg tror kanskje jeg har sett alle cutscenes i eneren. Ok. Men det husker jeg ikke. Mhm. Ja, men et veldig bra spørsmål, fordi det er ikke lett å svare på. Nei. Har et spørsmål her fra Fredrik. Kan dere fortelle litt mer om hvorfor dere har tenkt til å endre på logoen? Vi skal ikke si så veldig mye om det, men det er dels fordi liksom, det er sunt å fornye seg litt innimellom. Fornying er bra. Ja. Mm. Og så er det dels fordi den blir assosiert med en gruppe som vi ikke har lyst å assosiere oss med. Ja, det er ikke en logo som ligner. Nei. Men det er den samme fargen. Ja, og det er en pil det også. Ja. Så vi har ikke fått voldsomt mange meldinger fra folk. Vi har fått kanskje en håndfull, 10-20 tilbakemeldinger på har dere sett den logoen her? Mm. Men det er på en måte nok til at vi tenker, ok, vi kan godt justere litt på den, og så videre. Men vi var jo så heldige å få med oss logoen fra VG, gratis, uten å liksom betale noe for det, eller det fulgte med. Og det har jo en verdi, så vi kommer ikke til å fjerne selve formen, vi kommer til å beholde den. Men så kan man jo se for seg at den kanskje kan være litt 3D, kanskje den kan være pikselert, kanskje den kan være satt sammen av forskjellige Tetris-deler. Mm. Kanskje den kan være... Ja. Litt forskjellige farger, kanskje. Ikke sant? Mm. Kanskje den har forskjellige farger basert på hva den skal signalisere. Er det podcasten? Er det YouTube-video? Er det... Ikke sant? Ikke sant? Kanskje du kan få tilleggssymboler, at det er noe mer rundt den pila som kan signalisere akkurat det. Hvis det er podcast, så kanskje du får en sånn her radiobølger over seg. Eller. Altså, at vi ser mer på det på den måten, da. Ja. Det er mer enn, for å si det litt sånn corporate, at det er mer en evolusjon enn en fullstendig redesign. Det er helt riktig. Mm. Og sånn som den er nå også, bare flat, grønn, ikke noe rundt. Den er litt vanskelig å behandle, og gjøre ting med å animere. Ja, den er litt sånn enkel, litt sånn, ikke kjip, vil jeg si, men den er veldig basic. Ja. Så det er litt mer om det. Mm. Ja, har vi noen flere spørsmål før vi runder av? Jeg fant ingen flere på Facebook, ja, altså som... Da kan jeg ta et siste fra Patreon, og så kan vi runde av. Det er fra Johan Martin Seland. Dere snakker ofte om at dere ikke vil se for mye trailere eller lese for mye om et spill før lansering. Hvordan funker det å balansere dette med å være spilljournalist? Tenker spesielt på Runes level update, hvor informasjon og trailere står sentralt. Det er et godt spørsmål. Det er et godt spørsmål og et godt poeng. Jeg la jo aldri min aversjon mot trailere gå foran min plikt som journalist til å informere om viktige ting. Det jeg mener når jeg sier at jeg ikke har lyst å få for mye informasjon, det er at det er veldig mye informasjon om spill som slippes før lansering, som er for meg ikke nyheter. Og så det er for eksempel hvis noen har gitt YouTubere en anledning til å streame et spill i 2 timer fra en viss greie, liksom, så er det interessant for de som er fans liksom, og hypet på dette spillet. Mm. Men å videreformidle innholdet i de 2 timene er ikke et journalistisk poeng, mener jeg da. Nei.
Det er mer det at hvis de annonser at jo, det spillet her skal få et permadeath-modus eller et eller annet sånt, så er det en nyhetssak. Jeg trenger ikke å liksom se en trailer for å... Nei. Så faktainformasjon, nyttig faktainformasjon og relevant forhåndsinformasjon videreformidler jeg selvsagt. Men jeg sitter ikke og studerer hver eneste Horizon-trailer eller hver eneste livestream eller... Ikke sant? Før lansering. For det, ikke, det har ikke nyhetens interesse på samme måte. Nei, og så hvis du skal sitte og se på veldig mye forskjellig trailer og gameplay og to timer gameplay her og der, så blir du litt mettet da, på ting. Og så føler du på en måte at du har opplevd mye av det når du setter deg ned og spiller det selv. Ja. Så. Og så har vi gjort et... Det er jo... Ganske mye bevisste tanker bak det. Men vi driver jo ikke med previews. Som jo, nei. Jeg vet ikke om det var mer vanlig før, men det å på en måte få tilsendt preview-kode av spill, det fikk jeg veldig mye før i VG. Ting halvt år før lansering, tre måneder før lansering og så videre, som var jo litt av det vi spilte i dag. Du kan spille liksom første timen eller et eller annet. Og da lagde jo alle spillmediene lagde jo egne saker. Preview, det heter bare previews. Og det gjøres jo fortsatt. Det har vi aldri gjort noe særlig av. Vi gjør litt beta-tester innimellom, men det er basically det altså. Så det er bare en side av informasjonsarbeidet og PR-arbeidet rundt spill som vi ikke dekker i like stor grad. Ja, og når vi dekker beta og sånne ting, så er det liksom, det er vi som spiller, og så snakker vi liksom veldig rett ut hvordan vi opplever spillet akkurat der og da. Så det er jo, ja. Jeg føler ikke at det blir noe, jeg vet ikke, ass. Akkurat mens vi snakker om det, så ser jeg noen de driver og pumper ut Prey-videoer. De ser jeg ikke på. Han er, ja. Når er det kommer? Det kommer i mai, 5. mai. Ja, ok. Tror jeg det var. Og det er sånn spill som jeg vet at jeg gleder meg til å spille, og som jeg vet at jeg kommer til å spille og er ganske gira på. Men nå merker jeg at de skrur opp takten på nye trailere der, hvor de skal vise frem den ene nye tingen etter den andre. Det er informasjonen jeg føler jeg ikke trenger altså, lenger. Dette er jo altså, den type forhåndshyping av spill handler jo om å få med seg liksom stadig flere mennesker i dragsuget, ikke sant? At kanskje du med den nye traileren så får du med deg 1000 nye mennesker som er interessert i spillet ditt, og så neste traileren kanskje 10.000 til, og så til sammen så sitter det en svær hop som forhåndsbestiller og kjøper season pass og hele pakka liksom. Ja da. Fight the power. Ja. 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 Hadde vi noen flere? Nei. Det er et fint sted å avslutte, så da er det bare å si takk så mye for at dere har hørt på denne lange podcasten nok en gang. De blir som regel litt lange. De gjør det, vet du. Gjør det. Men det er sånn det er. Lykke til i rush-trafikken, Lars. Ja, takk. Ja, det blir... Det er en grunn til at vi kanskje ikke burde være så lang. Ja, det er det verste med å skulle dra hjem nå, for at det er sånn... Ja... Kanskje du skulle bare tatt en ettermiddagskinofilm eller noe sånt, og så gått i kveld? Ja, kanskje det. Se verden. Men jeg må liksom vente til etter seks, for at det skal være liksom chill nok. Så ja, vi får se. Ja, hvis du ser en film som begynner firetiden, så... Ja. Logan, du kan gå og se Logan. Ja, du kan se Logan på sånn babykino. Har du sett den? Ja, den er bra. Du hadde sett den nå? Nei, jeg gleder meg som en unge til å se den. Ja. Du får ikke mulighet til å være med. Det blir kjedelig å gå på kino alene. Jeg må ta med barn igjen nå. Ja. De skal komme hjem fra barnehagen snart. Ja. Men! Det ble litt sånn der etter podcast-prat i podcasten. Ja. Men takk til alle som har hørt på, og ikke minst takk til alle som backer oss på Patreon. Vi er glad i dere, og dere redder karrierelivene våre hver gang. Ja. Dere gjør det. Vi redder ikke livene våre. Karrierene. Ja, karrierene våre. Ja, dere lar oss gjøre dette her med livene våre. Var det jeg ville fram til. Ja. Ja. Men da kan vi avslutte med ukas spill-sitat. Say something, you fake hedgehog!